Da jeg jobbet på lukka psykiatrisk avdeling på Lovisenberg, så gjorde jeg en doktorgradsstudie. Og i den doktorgradsstudien så snakket jeg med pasienter om hvordan de opplevde å ha musikkterapi. Og en av pasientene jeg snakket med sa følgende. Det har jeg merket veldig her på sykehuset at mange har sett på meg som veldig syk. Jeg føler meg ofte som en feilmontert vare, at det er liksom så mye feil med meg, hvis du skjønner. Men når jeg er her i musikkterapi, da føler jeg ikke at det er så mye gærent. Jeg har følt meg veldig frisk når jeg har vært her, altså. Selv om jeg har sett ting og sånt. Og den pasienten, informanten som sa det, det var du, Angelica. Ja. ja, det lå å klappe for det. Husker du hva du tenkte når du sa det? Ja, altså, det handler jo mye om stigma. Og det på en måte at jeg hadde blitt møtt som en traumatisert pasient som på en måte ble bare flyttet fra systemet på en måte, hvor jeg var i kontakt med alt som finnes av helsetilbud, BUP, barn- og ungdomspsykiatrien, rusomsorgen, hvor jeg følte på en måte at det var så mye fokus på det syke, det som var vondt og vanskelig, som jeg egentlig allerede visste veldig godt. Og jeg trengte på en måte å bli møtt og sett som et helt menneske. Og det var vel det jeg opplevde i musikkterapien, at når jeg møtte deg i en veldig sårbar situasjon, hvor jeg sleit med ruspsykoser, og jeg sleit med på en måte å forholde meg til virkeligheten, så var det et fristed i musikkterapirommet, hvor jeg bare kunne bruke ressursene mine, og hvor vi sammen fant ut av ting, og hvor vi bygde videre på ressursene og de utfordringene på en måte som jeg følte at jeg satt med, da. Og gjennom det så følte jeg at jeg ble møtt på en måte som en likeverdig person, ikke som sånn pasient-psykolog-rolle, men at jeg ble møtt som et helt menneske med ressurser og de tingene jeg også fikk til. Mm. Det er psykologer som gjør det også, ikke det? Ja, ja, det finnes mange av de også. Sant. Men det er jo det når vi reiser rundt og snakker om det her, så det gjelder ikke bare musikkterapi, men det gjelder det der med å fokusere på det man får til, det som er positivt, det som er interesse. I møte mange pasienter, så når de spør de hva de har lyst til, så sier de fortsatt i 2018 at det er en av de første gangene de blir spørt om hva er det de kan. Og det her er utrolig viktig når det er, jeg vet ikke om jeg kan si litt om det, for det kan bli ganske mørkt, sant? Livet kan bli ganske mørkt, og man av og til leker med tanke om at livet ikke er verdt å leve lenger, så er det ganske viktig der. Mm. Altså, jeg følte liksom sånn at jeg hadde prøvd å tatt veldig mange selvmordsforsøk og tatt overdoser med vilje, og jeg var en kasteball mellom rus og psykiatrien. Og jeg følte ikke at jeg fant meg selv som menneske, da. Identiteten min ble mer og mer gradvis borte. Og den eneste løsningen jeg så på livet var å dø. Og da å møte noen som bare vil spille og synge og drive med musikk med deg, det er liksom akkurat det man trenger når det er det mørkeste, følte jeg da. At da var det ikke sånn, å, vi skjønner at du har selvmordstanker og at ting er vanskelig, men da snudde de på en måte det til å møte meg med glede da, og motivasjon og håp i stedet for. Mm. Sånn at vi tenker at hvis man skal implementere pakkeforløp, så må man ta vare på håpet, jobbe konkret og strategisk med håp, ikke sant? Mm. Og fokusere på ressurser. Ja. Så det må dere få med dere i dag. Så det jeg ønsker å si på en måte til dere er videre i dette arbeidet er at fokuser mindre på diagnoser, fokuser mindre på traume, lidelsehistorie og alle de tingene, og vær så snill å se alle pasientene bak og let etter ressursene deres og hjelp dem å bygge videre ressursene deres,
Fordi alle er vi mennesker, alle kan vi bli syke, alle kan vi bli rammet. Men til syvende og sist så er vi mennesker vi også. Og vi er ikke bare en merkelapp hvor det står en diagnose. Så mer kjærlighet og mer håp og motivasjon. Neste låt er en låt som heter Løvetann, som jeg skrev når jeg valgte å legge meg inn til rusbehandling og bli rusfri. I dag har jeg 6 år rusfrihet, og jeg skal bli mamma, og jeg jobber i barnevernet og har det et veldig meningsfylt liv. Så det her handler om alle de løvetannbarna som dere møter hver dag. Løvetann. En dråpe vann, en løvetann, en blomst som ikke vet sitt eget navn. Først bøyd av vind, snart tung av regn, under lynet i et tordenrefreng. I en veikant eller eng, som om asfalt var den seng. Nå står den her og blomster opp. Gjennom jord og grus, langs de mørke hus, hør et stille sus av de overlevende. Solens lys gjennom trærne, som et stille svar fra en ensom stjerne, skinner mer i det fjerne, mot en åpen hånd som vil så gjerne holde fast. En dråpe vann, en løvetann, en blomst som ikke vet sitt eget navn. På tross av snø, all verdens regn, under lynet i et tordenrefreng. I en veikant eller eng, som om asfalt var den seng. Nå står den her og blomster opp. Gjennom jord og grus, langs de mørke hus, hør et stille sus av de overlevende. Solens lys gjennom trærne, som et en dråpe vann, en løvetann, en blomst som ikke vet sitt eget navn. Tusen hjertelig takk til Divan og doktoren.
Det er sjelden bedre en måte å starte på etter lunsj enn noe som gir noe for hele kroppen, ikke bare pratingen. Nå skal vi inn og se om dette går an. Er det mulig å i det hele tatt tenke seg at det som kalles spesialist og det som kalles kommune kan sitte sammen? Hva vet jeg? Det er mye som kan skje med musikk, og kanskje et lite lærbål også. Mulighetene er mange, for det skal handle om det helhetlige forløpet, om overganger, om koordinering og samhandling. For tro det eller ei, det finnes noen eksempler på at det går an. Litt uavhengig av geografi og størrelse, så skal vi få innblikk i ulike måter å samle på. Samhandle. Ikke samle, men vi skal samhandle. Den som skal gi oss innblikk i dette, det er Rønnaug Frøyland fra Bergen kommune og Randi Louise Møgster fra Helse Bergen, Lene Gregersen fra Porsanger kommune og Siri Eliassen fra DPS Midt-Finnmark. Ganske ulike størrelser, så jeg trøster meg med at det ikke alltid er størrelsen det kommer an på, og si vær så god. Takk for det, og ja, det går jo an. Det går an. Ingen skal vi snakke sammen også. Ja. Takk for invitasjonen, og takk for å få lov til å komme. Og pekeren, den er gjemt. Der, ja. Ja, ja. Det. Takk. Ja. Målet er jo at vi skal få til de sammenhengende og koordinerte pasientløpene. At forløpene skal være helhetlige, og vi skal unngå den unødige ventingen. Og for oss så betyr jo det også at unødig venting mellom forvaltningsnivå også skal unngås. Og vi skal gi det helhetlige forløpet. Og så er det jo sånn at det skal starte og slutte i kommunen. Og delene skal henge sammen. Og for meg så handler det også om at vi må henge sammen inni vårt eget hus, så vel som at vi må henge sammen utenfor huset og mellom de forvaltningsnivåene. Helse Bergen har ansvar for 24 kommuner. 24 flotte kommuner, ulik innretning, ulik størrelse og ulike utfordringer. Fra Gulen helt i nord, for de som er lokalkjent, og til Austevoll helt i sør, store og små. Som divisjon psykisk helsevern så består vi i tillegg til en psykiatrisk klinikk og en sikkerhetsklinikk og en barne- og ungdomspsykiatrisk enhet av tre private og tre offentlige DPS-er. Så i tillegg til at vi skal samhandle med både ulike forvaltningsnivåer, så skal vi også samhandle med ulike eierskap i forhold til det. En av de kommunene jeg representerer da Kronstad DPS, er klinikkdirektør der, og er så heldig at min samhandlingspartner i pakkeforløp er Rønnaug og Bergen kommune. Trykker du videre? Det gjør jeg, i god samhandlingsånd. Der er mitt hus. Her hører jeg hjemme. Nå skal ikke jeg dra dere gjennom organisasjonskartet til Bergen kommune, for det kan ta timer, og det er ingen som forstår det. Men her, det er bare for å vise litt sånn kompleksiteten i en kommune, i en stor kommune. I Bergen så har vi et parlamentarisk styresett. Det betyr at vi har 7 byråder, egentlig 7 ministerer. Så alle selvstendige har sine ansvarsområder. Det betyr at vi blir litt sektoriserte. Jeg hører til byrådsavdeling for sosial, bolig og inkludering, og det er Erlend Horn, byråden, jeg svarer til, ikke de andre. Og der så jeg har merket det med gult bare for å finne, så når Randi Louise ringer meg, hun ringer kommunen, da ringer hun meg. Jeg er bare en av 18.600 ansatte i Bergen kommune. Men vi er en viktig aktør i forhold til psykisk helse og rustjenester. Men vi får det ikke til alene. Vi trenger også å rydde i vårt eget hus. En ting er å ordne opp i vår egen byrådsavdeling med de andre etatene som er der, men det er hele helse og omsorg og hjemmetjenester ligger i annen byrådsavdeling, men annen minister som styrer. Kan du gå videre til neste organisasjonskart? Huset er jo enda større. Det huset jeg er i til dagen, det er vår etat. Det er igjen bare for å vise litt hvor stort og komplekst det kan være. Vi er klare i vår etat, men bare i vår etat så er vi nesten 1000 ansatte.
I tillegg til vår etat så er det helt avgjørende at vi får med NAV kommune, som er en egen etat. Vi trenger å ha med oss våre fastleger i Bergen, som er 200 stykker. De er heller ikke i vår byråsavdeling. Og vi trenger alle hjemmetjenestene i somatikk. Så vi omrydder litt i eget hus. Så vi er store sammen. Og da er det på en måte at vi har jo ett felles oppdrag, da, Renaud. Det har vi. Det er å skape et helhetlig og sammenhengende behandlings- og oppfølgingsnettverk der brukerperspektivet hele tiden står i sentrum. Og så er det jo sånn at våre felles brukere, de bryr seg jo egentlig ikke det hele tatt om det er Rønne eller meg som er leder for den tjenesten de får. Eller om det er kommunen eller spesialisthelsetjenesten som gir den. Nei. Og for oss er det, har det vært viktig i samhandlingen gjennom alle disse årene å ha en sånn mantra over oss at det er også sånn at våre brukere, de lever jo ikke i den ene eller den andre organisasjonen. De lever i sitt eget liv, og det å ha det kontinuumsperspektivet når vi skal implementere disse pakkeforløpene, det blir helt avgjørende. Det er ikke sånn at en start og en slutt som et kreftforløp, det er en helt annen hverdag og en helt annen måte vi må tenke på i forhold til dette. Og det får vi bare til gjennom å tenke og rett og slett å være tett og gjensidig på hverandre. Og det er et samarbeid som forplikter. Det handler om å være likeverdige partnere. Ja. Og det har vi brukt mye tid på. Definisjonsmakt er et begrep som vi ikke er glad i det hele tatt. Når et spørsmål om hva en utskrivningsklar pasient er i en tjenesteavtale, så er det et det er en slags prosess, mer enn det er at den ene definerer på vegne av den andre. Og det er egentlig bare da når vi er sånne likeverdige partnere, at vi blir det sikkerhetsnettet som Dorte vil ha, og ikke det edderkoppnettet som hun overhovedet ikke fortjener å henge fast i. Men vi har fått det til før. Ja, vi har gjort det før. Ja. Og det vi har gjort før, det var at i 2011-2012 så samlet vi egentlig alt det vi visste og kunne på tvers av våre fagfelt og på tvers av våre forvaltningsnivå. Og vi laget noe som het psykoseforløpet. Og psykoseforløpet for oss, det var en tanke om at der mennesker skal bo er i sine liv, de vil ha med sin lidelse både de gule fasene som er vanskelig, de røde fasene som er veldig krevende, og de grønne fasene som er stabile. Og hvis vi som spesialisthelsetjeneste bare er i gul og rød fase, så mister vi handlingsrommet når de er i den grønne fasen og befinner seg i alle disse boligtiltakene og støttetiltakene som Rønne er sjef for. Det var et felles behov. Vi så at 20% av pasientene brukte 80% av ressursene, og vi gjorde egentlig ikke noe mer. Det var ikke rocket science, egentlig. Nei. Vi blir bare enige om at sånn samhandler vi rundt denne gruppen, og det er vår styrende modell, og det ble vår styrende modell i de 24 kommunene som vi samhandler med i Helse Bergen. Ja. Det som var viktig for oss, det var å ha et felles språk, åpenhet, tillit, og vise hverandre respekt. Ja. Det er ikke sånn at den ene har definisjonsmakt eller svar på vegne av den andre. Og vi trekker frem dette fordi at vi tenker at pakkeforløp psykisk helse og rus er akkurat et sånt samhandlingsforløp. Det begynner og slutter i kommunen. En rettighet gis i spesialist. Ja, det er greit, men vi vet av tall at det er bare 5% av en pasientpopulasjon som avsluttes innenfor et spesialisthelsetjenestenivå. 95% av pasient- eller brukerpopulasjon svinger gjennom, som du sa, beveger seg ikke strømlinget gjennom dette, men svinger innom de ulike forvaltningsnivåene til enhver tid. Og det er akkurat her våre brukere er. Og derfor tenker vi at det å videreføre det er viktig i dette arbeidet. Og det er det som blir viktig for oss nå når vi skal implementere disse pakkeforløpene og finne ut hva som er viktig for oss i Bergen i forhold til disse pasientene som skal starte i kommunen og slutte i kommunen. Og derfor ser vi at når vi skal lykkes, ikke visst, for vi skal lykkes, vi skal lykkes. Ja. Så skal vi implementere langs to hovedspor. Det ene er det jeg skal rydde i mitt hus. Men vel så viktig er det jeg skal gjøre, og det vi skal i fellesskap gjøre,
nemlig å møtes på tvers av nivå, samarbeidspartner, og vi skal diskutere disse tingene, begrepene, koordinering, henvisning. Vi må like mye satse på implementeringsspor 2 som på implementeringsspor 1. Og hvordan skal vi få det til? Apropos kart. Dette er samhandlingsstrukturen som Helse Bergen og de 24 kommunene er rigget etter. Og det anbefales jo å benytte de eksisterende samhandlingsstrukturene og de eksisterende møtearenene for å gjøre dette. Og det vi ser, det er at for å få det til, og det vi så når vi jobbet med dette psykoseforløpet, var at vi må forankre det helt på topp. Så vi forankrer nå implementeringsarbeidet i de overordnede samarbeidsutvalgene. Altså rett under toppledermøtet så forankrer vi implementeringsarbeidet. Det er jo der tjenesteavtaler diskuteres, begreper som utskrivningsklar. Det er der vi skal jobbe med utskrivning, betaling for utskrivningsklare pasienter. Men selv om vi forankrer det der oppe, så må vi også være på et helt annet nivå. Ja, og det betyr at i Bergen, som er en stor kommune, så har vi under samarbeidsutvalget lagd 5 ulike underutvalg. Der er vel en pil der nede. På det nivået her nede. Det nivået der. Og det betyr at ledere fra tjenestene møtes og diskuterer utfordringer på individnivå og på systemnivå. Og vi tenker at det er helt avgjørende at vi forankrer disse pakkeforløpene også i alle våre underutvalg, sånn at alle ansatte både i kommunen og i spesialisthelsetjenesten kjenner godt til dem. Når vi understreker dette, så er det fordi at selv om man på et overordnet politisk og strategisk og administrativt nivå kan inngå en avtale, så hjelper ikke det hvis utøverne av tjenesten helt der nede ikke klarer å enes og ha felles språk og felles tonalitet og en felles opplevelse av hva som skal til for å lykkes i dette. Og sågar kjenner til. Kjenner til. Det er, ikke, det er en stor kommune med mange aktører, så det er ikke alle som kjenner til avtalene. Nei. Så for vårt ståsted, så for at vi skal lykkes, og når vi skal lykkes, så må vi jobbe helt på topp, og så må vi også ha de gode relasjonene helt nære, og det var sånn vi gjorde det når vi jobbet med psykoseforløpet. Og det vi gjør da, for å understreke den samhandlingen, det er jo at vi putter inn, dette er Helse Vest egentlig, sin implementeringsplan. Og så har vi laget, er vi spesielle eller ikke, er vi spesielle, er kanskje litt spesielle, men vi har i hvert fall tenkt at for å forankre dette og for å få det til, så må vi på alle nivåer nedover ha kommunal eller primærhelsetjenesterepresentasjon. Og det gjør vi ved at vi spør nå SU-ene, vil dere sitte i styringsgruppen? Så lager vi prosjektgrupper under det, og hvis du tar et eksempel som prosjektgruppe voksen, så vil du få de 6 DPS-ene, 3 private og 3 offentlige, bruker og kommunal representasjon, til å sitte der og samhandle rundt det. Men i tillegg så går vi ned der som Rønne sier, vi skal enda lenger ned. Vi skal i hver klinikk og i hvert DPS-råd og i hver samhandlingsarena for en bydel og et opptaksområde i kommunen, så skal vi ha disse gruppene med likeverdig representasjon. Dette handler om å være på en felles arena på alle nivåer. Bruker i sentrum selvfølgelig, med sykehus, DPS og kommune rundt. Og det handler ikke minst om å jobbe på individnivå, men vi må også jobbe veldig mye på systemnivå for å få dette helt ut i organisasjonen. Så har vi nok lykkes også fordi at vi har bestemt oss for en felles filosofi. Ja. Vi har bestemt å legge til grunn at vi jobber etter et recovery-prinsipp i tjenestene, både i psykisk helsevern og i kommunalt nivå. Og da er det ikke lenger bare et felles språk, en felles interesse og en felles metode, men det er også en felles filosofi og et felles holdningsgrunnlag som vi skal gjøre og jobbe utifra. Så bare sånn kan vi lykkes, og sånn har vi klart det før, og sånn skal vi klare det nå, og det er målsetningen vår i forhold til dette. Takk. Helt klart. Takk for oss.
Ja, vi da fra Finnmark, DPS Midt-Finnmark og Samisk Nasjonalt Kompetansesenter og Porsanger kommune. Siri, vi må huske å takke for invitasjon. Ja, takk for invitasjon. Det som fint nå at det jo ingen som overser en finnmarking lenger. Så her kommer stemmen fra nord. Ja. Jeg satt jo i arbeidsgruppa på pakkeforløp, utredning og behandling for voksne og ble invitert hit for å snakke litt om hvordan vi løser det i Finnmark da. Kan begynne å fortelle litt om, skal vi se. Du hadde lært deg med den grønne knappen. Der, men den fungerer, vet du, ser du der. Vi har da tre DPS-er i Finnmark, og jeg jobber da for DPS Midt-Finnmark. Vi ligger under Finnmark sykehus HF. Jeg har også en samisk nasjonal kompetansesenterfunksjon på min jobb. Det vil si at vi har nasjonalt ansvar for alle samiske pasienter. Ikke bare nasjonalt, men også i Finland og Sverige. Så vi strekker oss altså langt i forhold til samhandling. Det nytter ikke bare å være alene på nabobygget, men vi har samhandling til kommuner som er veldig langt unna. Vi har en allmennpsykiatrisk døgnenhet, døgnenhet for rus- og avhengighetsproblematikk og voksenpsykiatrisk poliklinikk. Og allerede der er det en time mellom de ulike avdelingene i forhold til geografien. Da. Så vi kommer mer inn på den. Og vi dekker da hele Midt-Finnmark. Som dere ser her, så har vi tre DPS-er med store områder. Det ser ikke så stort ut her på kartet, men hvis man ser på det andre kartet og hvor mye vi har å dekke, vi har til og med kontor i Oslo da, for å ta unna samiske pasienter. Ja, så det er jo litt avstander da, Lene. Ja, det er langt. Det er langt i landet vårt, det meste i nord, som de sier i diktet. Porsanger kommune er en av de Norges tredje største areal. Vi er bare 4000 stykker, men når jeg så på det Bergen presenterte, så tenkte jeg det er kanskje litt lettere å holde orden i et lite hus. Og hvorfor være stor når man er lykkelig som liten? Vi er et blandingsfolk av samer, kvener og nordmenn. Og en del andre er også kommet, men vi er definert som en trespråklig kommune. Lakselv innerst i fjorden, Norges vakreste fjord for øvrig, strekker seg 10 mil utover på hver side. Så også vi som jobber i Porsanger kommune har lange avstander. Vi har vår tjeneste, så har vi 2 årsverk psykiatrisk sykepleiere, fordelt på 3 personer, og så har vi en sosionom som jobber som ruskonsulent, takket være opptrappingsplan for rus, og så har vi en miljøarbeider. Så det er på en måte... Organisasjonskartet er ikke så stort som i Bergen, med andre ord. Nei. Og vi er kanskje ikke så veldig gode. Vi er kanskje ikke så veldig organisert heller, men vi har mange andre ting som vi er veldig gode på. Men for å gå over på det viktige da. Jeg og Lene, vi har jo reist litt langt for å komme hit da. Og jeg kom på flyet at når jeg går ut av døra hjemme og reiser til Oslo, så bruker jeg like lang tid på det. Cirka 4 timer pluss minus som mine pasienter fra Mehamn, Gamvik bruker på å komme til meg for å snakke i 3 kvarter. Det er som om jeg skulle reise til psykolog i Oslo fra Lakselv. Så det er bare for å sette litt perspektiv på hvorfor også forløpstiden skal være litt lengre og hvorfor vi trenger litt bedre tid. Ja. Vi har reist langt, og ikke minst har vi reist dyrt. Ja. Det er også et viktig poeng. Så takk for at vi fikk komme. Ja. Ja, så var det utfordringene da med å gi et likeverdig tilbud som vi vil snakke litt om først. Vil du begynne der, Lene? Ja, vi har jo alt nevnt avstander. Klima, det kan være ganske heftig nordafør. Ikke bare om vinteren, men det kan være stengte veier, og ja, det her kjenner dere til. Vi bor i Norge, og der er det, men hos oss er det ekstra krevende til tider. Vi har også satt opp et punkt som heter kultur, ikke sant? Når vi er 3 stammer som møtes, så er det ulike kulturer. Det her med psykisk helsevern er på en måte ikke, kanskje ikke så ok å være psykisk syk som det er andre steder. Det er mer taushet, det er mye taushet i befolkningen, det er en del somatisering, man snakker ikke om følelser. Altså i det samiske språket så er det hundrevis av ord for sne, men ingen ord for følelser. Sånn at det er også en del utfordringer. De bruker litt lengre tid på å komme til hva de sliter med, og da må man også bruke litt lengre tid, for eksempel i utredning, og på det med allianse. Ja, og da trenger vi
stabile fagfolk, og det har vi ikke nødvendigvis vært så velsignet med, sier jeg. Hverken kommunen eller spesialisthelsetjenesten. For det er jo sånn at det er i periodevis veldig stor utskifting av fagfolk, og det kjenner nok flere på i hele landet, men bare spesialisthelsetjenesten så er det jo vanlig at man utdanner seg i storbyene, da tenker jeg psykologer og psykiatere for eksempel, kommer og jobber noen år hos oss i Finnmark for å få erfaring, og så reiser de sørover igjen. Så vi bruker ganske mye kapasitet på å lære dem opp, og så ferder dem igjen. Nå er vi så heldige på poliklinikken vår i Lakselv at vi har tre lokalt forankret psykologer, og det er vi veldig glad for å ha. Og jeg tror det er derfor det er så godt samarbeid med dere, som også kanskje sliter litt med rekruttering og stabilisering. Absolutt. På halvandet år så hadde vi 50 vikarleger på 4000 mennesker. Det er ganske mye. Det er på Sjanger, bare på Sjanger. Så det var liksom sånn at en fastlege, det var hvis du hadde samme lege gjennom hele konsultasjonen. Da var du fornøyd. Vi regner med at applausen blir fradrag i minuttene. Ja. Men det som er i forhold til det, å snakke om utfordringer med å gi et likeverdig tilbud, da, er jo det. Litt av poenget vårt i dag er jo at vi vet at det ikke nødvendigvis blir likeverdig som noen i Oslo kan få, men at det er et godt og trygt tilbud. Og det skal vi snakke litt om hvordan vi har fått til. Ja, og et verdig tilbud. Ja, og det er her da. Hvordan har vi fått det til? Jeg er jo litt opptatt av det med samarbeidsmøter da. Det gjelder både samarbeidsmøter mellom kommunene, vi har faste møter hver måned, bare fagpersonell, og det går både på praktiske ting og pasientsaker. Det er også mulighet til å ta det opp der. Det er psykiatritjenesten, og det er kommunelegene, og det er også spesialisthelsetjenesten, for det meste både fra døgnavdelingen og poliklinikken. Og i tillegg så har vi også møter når det gjelder enkeltpasienter, men der kan vi nok bli flinkere, det kommer vi tilbake til. Vi i DPS Midt-Finnmark har utekontorer i Kautokeino, altså vi reiser ut og møter pasientene der. Kautokeino, Karasjok, Kjøllefjord og Mehamn, det er ganske lange avstander, og da har vi også møter med kommunene. Ja. Vi setter oss ned og snakker i lag, og det kommer vi ganske langt med. Mm. Det er bra. Mm. Og det håper vi pakkeforløpet også forankrer enda mer med de samarbeidsmøtene, at de som ikke er gode på det, de minner oss på at det er viktig. Mm. Ja. Og så veileder vi hverandre. Absolutt. Ja. På begge veier. Det er ikke sånn at det er bare spesialisthelsetjenesten som skal komme og lære psykiatritjenesten på hvordan vi skal gjøre det. Nei, på ingen måte. Det går litt begge veier. Ja. Og det skal det også gjøre, og det synes vi er veldig viktig at den biten, det er kanskje ikke pakkeforløpet, men det er veldig viktig å ha den med. Mm. Ja. Og så har vi pasienten i sentrum. Absolutt. Hva er viktig for deg er et mantra som vi har i Porsanger kommune. Og i forhold til det der med veilede hverandre, ikke sant? Det som er så viktig er å anerkjenne hverandres kunnskap. Når Siri ung og sprudlende, så kommer hun med masse ny kunnskap som hun kan på en måte putte inn i sånne gamle damer som meg som har jobbet i 20 år. Ikke sant? Og så kan hun høste fra den erfaringen, sånn at de må anerkjenne og respektere at alt dette er gode ting å ta med seg. Mm. Ja. Og så har vi en god struktur på hvem som gjør hva. Synes jeg. I de fleste tilfeller så er det sånn at vi kan samarbeide godt fra fastlege over til spesialisthelsetjenesten og til psykiatritjenesten der det trengs. Og at vi har stort sett gode samarbeidsforhold der og vet hvem som skal gjøre hva. Og at pasienten også kan si fra hvis noe skal være annerledes. At kommunelegen for eksempel kan ringe til meg og si at her fungerer det ikke helt optimalt, at pasienten har kommet tilbake med det. For det går ofte gjennom en lege eller annet fagpersonell som pasienten da sier til at det var ikke sånn som vi ønsket å ha det. Det er sjelden de tør å si det selv direkte. Så da er det viktig at man også har det samarbeidet, at man har lav terskel for å kontakte hverandre. Mm. Ja. Så er det jo noen ting som vi mener kan gjøres for enda bedre samhandling. Og det her, jeg var jo med i arbeidsgruppen som sagt, så det her er jo litt i tråd av det. Jeg mener det kan bli enda bedre henvisninger som jeg håper pakkeforløpet skal hjelpe til med. En lavere terskel for samarbeidsmøter, og da mener jeg når det gjelder pasientene, ikke de her overordnede samarbeidsmøtene. Og gjerne få inn mer av NAV, at kommunen selv kan bestille sånne møter, at de også kan ta initiativ til det. Og ikke minst også en hjertesak er barnevernstjenesten og BUP.
For vi har i voksenpsykiatrien pasienter med barn som ofte går i psykisk helsevern. Det hender i hvert fall en del ganger hos meg, og det er så viktig da å kunne snakke sammen. Hvordan man skal jobbe videre, hva er status, hva trenger de fra oss, og hva trenger vi fra dem. Og da, det var noen som snakket om det med at pasienter selv må koordinere forløpet og springe mellom. Og det er også viktig, bare praktisk sett, hvordan løser vi det. Så de slipper å ha utredning både her og der samtidig. Det blir veldig tungt for foreldrene da. Det er kjempeviktig. Utveksling av informasjon underveis, det er ikke alltid hverken vi eller legene i kommunen er så gode på det, så det må vi bli bedre på. Evaluere. Vi har snakket en del om kaffeslabberas. Vi vil ha det bort fra spesialisthelsetjenesten. Det hender det, dessverre. Det har vel jeg også gjort, men jeg prøver å unngå det. Og evaluere både med pasienten, som det snakket mye om tidligere, men også med kommunehelsetjenesten. Selv sitte og tenke over, holder du på med det du skal i timen? Og så synes jeg det skal være et sikrere opplegg ved utskrivelse. Vi er gode, men vi kan bli enda bedre på å sikre at det jeg også sitter og lover pasienten skal komme i kommunen, og så vet jeg en mulighet for at de kan få. Ja. Og bruk av telematikk og Skype er kjempeviktig. Vi har de avstandene dere så. Vi bruker telematikk og Skype i dag. Men noe av det jeg savner er at det er utbygde telematikkstudio i kommunene, slik at man kan ha både pasientsamtaler og samarbeidsmøter. For det er svære møterom, og det er ikke noe særlig å møte pasienten på en sånn måte. Ja. Og du da, Lene, hva du mener kan ja, bli bedre? Jeg hadde jo en utrolig lang liste, og den ble lengre og lengre etter at jeg hadde skrevet det første. Som Siri sier, faste samarbeidsmøter. Terskelfritt. Både for brukere, og mellom oss ansatte, at vi trenger ikke å ha noen terskel for å møtes. Sømmeløse elektroniske meldingsutveksling, altså systemet må snakke i lag, og bruke nye digitale løsninger, det er viktig. Det er ikke fremtid, den tiden er her, men det må tilrettelegges for at vi skal kunne bruke den ute i distriktene. Vi savner at spesialisthelsetjenesten skal kunne komme hjem til pasientene. Der kan jeg få skyte inn en ting. Og det er jo det at, som kanskje noen har fått med seg, så er jo akutt-teamene i Finnmark lagt ned. Det er kun en akutt vaksfunksjon i forhold til døgnavdelingene og poliklinikken. Og det har nok gått litt utover kommunen og muligheten til at man kan komme hjem til pasientene, og med de lange avstandene oppsøke pasientene der de er. For det har vi ikke mulighet til på den måten som vi hadde før. Vi ønsker også et felles fokus på det her med hva er viktig for deg. Jeg har veldig sansen for denne hva er viktig for deg-dagen, og de tankene rundt det. Det er gode ting, det er fornuftig, selv om det høres enkelt ut. Og så ønsker vi selvfølgelig stabile behandlere. Og så ønsker vi en mer åpen spesialisthelsetjeneste. Det begynner å åpne seg nå. Men dessverre så har jeg opplevd for mange, og det har i stor grad kanskje vært en del unge menn, de blir henvist spesialisthelsetjenesten, de går der i noen år. Det de får igjen for det er at de har brukt opp arbeidsavklaringspengene, og så har de lagt på seg 30 kilo. Da kommer de til oss i kommunen og blir sosialklienter, så må vi begynne å jobbe videre. Det der må vi ha fokus på, og det må vi få slutt på, for sånn skal det ikke være. Det er ikke god hjelp. Vi har hatt et prosjekt i Forsang kommune som har vært at vi har styrket kommunal legevakt med psykiatrisk sykepleier. Jeg skulle ønske jeg kunne få snakke om det i 20 minutter, men det har jeg ikke mulighet til. Men det er billig, altså dere som forvalter pengene, det har vi spart hundrevis av tusener på i Porsanger kommune, for at vi slipper å sende dem med politi og ambulansefly. Vi trygger dem i kommunen, og så ivaretar vi og gir rask psykisk helsehjelp. Ja, for vi har ikke fått sagt hvor vår nærmeste akuttavdeling er. Nei. For den er i Tromsø, og dit er det 60 mil. Og det er ambulansefly stort sett det går i da. Ja. Det vi også ønsker er fokus på ressurser hos pasientene. Og så ønsker vi at man skal, det har vært en sånn liten tradisjon på å se på at kommunen driver behandling. Når jeg har hatt kontakt med en pasient kanskje en gang i uka, fastlegen har fulgt opp pasienten tre ganger i uka, så er det psykiateren som kommer fra Danmark og ser pasienten hver sjette uke som er behandler. Jeg tenker at her må vi begynne å orientere oss på en annen måte. Vi driver god behandling i kommunene, og det er der folk bor, og det er der folk lever. Så hvordan kan pakkeforløpet hjelpe oss til det? Ja, to minutter passer jo perfekt det. Ja. Ja. Dette
her er da siste del om hvordan pakkeforløpet kan bidra til at vi får enda bedre samhandling og løse en del av de utfordringene vi har nevnt nå. Vi ønsker å se pasienten enda bedre, og da mener vi at for eksempel på et NAV-møte så skal ikke pasienten bare sitte der og vi snakker over dem, men faktisk se den personen som sitter der og hva de trenger med de ressursene de har. Vi ønsker en klarere ansvarsfordeling. Hvem skal gjøre hva og når? Og det må man ha møter om, og det er viktig å ha de samarbeidsmøtene på, et høyere nivå, så man får klargjort det, så man slipper det mens pasienten sitter der. Ja. Og så tenker jeg at vi må sette kommunene i førersetet og gi kommunene det de trenger for å ivareta denne menneskegruppa. For det er der det kan gjøre så mye godt i kommunene. Mm. Så lav terskel for å kontakte hverandre, kommunikasjon, lokal kunnskap, at man vet hvor man bor, tverrfaglighet og at det er gode rutiner som vi håper pakkeforløpet skal gi. Det vil hjelpe oss å få en enda bedre samhandling også i Porsanger, håper jeg. Og felles kompetanseheving, at vi lærer det sammen når vi lærer noe nytt, har vi også. Ja. Yes, da har vi brukt opp tiden vår, Siri. Ja. Nok en gang takk for oppmerksomhet. Takk. Kjempebra. Tusen hjertelig takk for gode praksiseksempel. Jeg tror jeg har med de fleste som har vært pasienter og brukere at det er veldig ok med stabile behandlere. På flere måter enn en, for å si det sånn. Alle vi som sitter her har noen vi er glad i. De aller fleste av oss har gjerne flere som vi er glad i. Vi har gjerne noen som er både eldre, noen som kanskje er rundt samme alder, og noen som er litt yngre, eller mye yngre, hva vet jeg. Det jeg vet er at alle vi er og vil være pårørende på et eller annet tidspunkt i løpet av livet til noen som blir og eller er langvarig syke. Og når en man er glad i, eller kanskje flere, blir eller er syk, så påvirker det alltid oss som står nærmest. Men hvem er disse pårørende? Og hva trenger disse pårørende sånn, egentlig? Det er det Anne-Grete Terjesen, som er rådgiver i brukermedvirkning i helsedirektoratet, som skal få lov til å si noe mer om. Vær så god. Takk skal du ha, Marius. Du tok hele innledningen min, så da kan jeg fortsette. Det er riktig. Hva er det? Når jeg skulle holde til foredraget, så tenkte jeg hvordan jeg skal innlede. Sleit litt med det. Men jeg synes jeg har fått dagen. Erna begynte med å si det, at det er rundt en pasient som bekymrer seg, det er oss pårørende. Eller som Høie innledet med at han i 1998 traff en familie som hadde en sønn de ville hjelpe. Det er familien. Så synes jeg egentlig kanskje filmen Den Heia-gjengen var ganske fin. Vi er Heia-gjengen. Vi er de som er rundt. Men Heia-gjengen den trenger litt motivasjon, litt spirit, for at vi skal kunne heie. Og det har vi tatt inn over oss når vi har laget pakkeforløpet. Vi har tenkt at allerede innledningsvis, når vi skal til den første samtalen eller andre, så skal man ha hele familien i fokus i forhold til pasienten. For det er sånn, som dere, alle dere har opplevd eller kommer til å oppleve at en nær dere kommer til å bli veldig syk, eller er syk. Og da vil dere skjønne hvor viktig det er at det er noen som ser dere også, for det er dere som ofte sammen med pasienten drar i og vil ha hjelp. Som jeg nevnte tidligere, så er det selvfølgelig viktig når man er i psykisk helsevern, når det er akutt eller andre situasjoner, så er det barna. Man må finne ut om det er barn eller mindre søsken som også er en del av den behandlingen, slik at vi sørger for at de blir ivaretatt enten i spesialisthelsetjenesten eller at det er andre som ser de barna. Det er vel ikke noe nytt for dere, men det er alltid greit å minne på at det er de vi er pårørende til, de vi har så kjær, de kjenner vi, og det er akkurat som det er med dere. Når barna deres blir syke, så er jeg helt sikker på at dere tenker at jeg kjenner barnet mitt godt, eller når mannen deres blir dårlig. Eller kanskje dere har en søster som dere har hatt et nært forhold til, at dere vet veldig mye om hvilke ressurser, hva hun er glad i, og hva som hjelper når hun skal ha bistand fra enten spesialisthelsetjenesten eller kommunen. Samarbeidspartner. Vi er det.
selv om vi ikke alltid ser ut som det, for vi er ikke en del, en av naturlig del i systemet. Så er det sånn, hva vet vi om disse pårørende til psykisk helse og avhengighet? Det er ikke veldig mye kunnskap om det, det står i noen rapporter, men vi har lite undersøkelser. Sykehusene har veldig sjelden egne spørreundersøkelser for hvordan pårørende har det, hvordan vi opplever tjenesten og om de blir inkludert. Men vi får mer kunnskap, og det er vi veldig glad for. For pårørende har veldig ofte egne behov, for de står i store utfordringer når de er en de skal hjelpe. Så er det, dette er et sitat som er tatt fra en undersøkelse. Det å være pårørende plikter så sterkt at man setter livet sitt på vent. Prikk, prikk. Lurer bare hva jeg venter på. Veldig mange pårørende har det slik. Enten venter de på at vi skal ha behandling, eller så venter de i behandling for å bli koblet på. Dette sitatet er fra en pårørendeundersøkelse i 2017, som er utført av Pårørendealliansen, og vi går gjennom noen ting, hva de sier er viktig, og hvordan vi har det. Det er over 2000 som har svart, av 6000, en tredjedel. 10% kvinner. Jeg er helt sikker på mange av dere kjenner enn det, som er i tjenesten. Veldig mange kvinner er med. Over 50% av de vi har spurt har vært pårørende over 10 år. Og mange har vært over 25 år. 10 år, det er lenge det. Det å stå i en pårørende-situasjon i over 10 år, det kjenner man på kroppen. 90% får ingen økonomisk kompensasjon, og 4 av 10 de bor sammen med den de er pårørende til. Og 73% mener at de har dårligere helse, og det er veldig koblet til hvor lenge du har vært pårørende. Dette er ikke gode tall. Det må vi gjøre noe med, alle sammen, og da vet vi at du kan gjøre en del med det. Så spør vi pårørende, hva er viktig for deg? Gode, koordinerte, forutsigbare tjenester. Det er akkurat det som er målsetningen, en av de 5 målsetningene i pakkeforløpet, som sier noe om at vi skal ha sammenhengende og koordinerte tjenester. I tillegg så står det i pakkeforløpet at pårørende bør ha tilbud om en fast kontaktperson i tjenesten. Da blir det enklere for oss, det er det vi ber om, og det har vi stor tro på skal kunne komme når det er pakkeforløpet. Så er det, hvor finner vi hjelp? 4 av 10 sier at de ikke har fått hjelp eller må finne hjelp selv. Og 2 av 10 får hjelp i kommunen eller sykehuset. Her kan vi bli bedre. Men hvis vi ser lenger ned, hvor ønsker du hjelp? 85% ønsker hjelp av fagfolk. Er ikke det bra? Utgangspunktet er kjempebra, og 46% ønsker å snakke med pårørende i samme situasjon. Her er det brukerorganisasjonene gjør en formidabel jobb. Tenk dere? Jeg har tenkt, tenk hvis det hadde vært en undersøkelse på dere i helsepersonellet, og dere hadde sagt at det var 85% av dere som hadde lyst til å samarbeide med meg. Det hadde vært et enda bedre utgangspunkt, og det kan godt være, men det er helt klart at her har vi et behov, og vi har noen ressurser på den andre siden, som er dere. Så vi ønsker så gjerne å få hjelp av, som dere kan være støtte. Det gapet kan sikkert fylles med mye. Men det vi tenker når vi har laget pakkeforløpet, det er at vi har en veileder. Jeg håper at alle dere som er her, om dere ikke vet i dag, men når dere går hjem, at dere vet at det er noe som heter en pårørendeveileder. Den sier veldig mye om hvordan det er å samarbeide med pårørende. Øverst så står det, samarbeide er å jobbe sammen med andre for å oppnå felles mål. Vi hadde jo i stad noen som snakket om hvordan det er å samarbeide. Det er utfordrende. Vi vet jo at det er utfordrende. Det er til og med utfordrende å jobbe i egen avdeling.
overalt. Men hvis vi har samme mål, så tror jeg at vi kommer mye lenger, men da må man definere hvilket mål man har. Denne pårørendeveilederen, den gir et innblikk i hvordan dere på en god måte kan samarbeide med pårørende. Der står det også hvordan pårørende har det. Det er mange områder for å lære litt mer om hvordan vi som pårørende har det og hvordan vi skal jobbe. Når jeg satt og tenkte på en veileder, helst at vi lager mye veileder, og det er mye papirer. Men det er litt som en sa i forhold til denne med samtalen, at det er liksom en oppskrift eller hvordan vi skal gjøre det. Jeg vet ikke om noen av dere har satt opp IKEA-møbler noen gang. Det har jeg gjort. Jeg gjorde det forleden, og jeg har egentlig ganske god teknisk innsikt. Jeg har faktisk blitt målt på det. Så jeg skulle ta en del skuffer, og skuffer er ganske enkelt. Så jeg satte meg sammen, og det var 7-8 stykker. Og så fikk jeg opp ramma, men så fikk jeg ikke skuffen inn. Og hvorfor ikke? Fordi jeg hadde ikke sett på den enkle bruksanvisningen, den kjedelige bruksanvisningen. Så jeg hadde koblet alle ting litt feil. Det er litt dette her som det er også med veilederen. Mye av dette kan dere, men det er noen ting som er veldig viktig, så dere må få med, så man begynner godt i starten. Eller som kaka, alle kan lage kake, og tenker man kan den oppskriften, så glemmer man bakepulveret på slutten. Det er dumt. Da blir kaka flat. Den er kanskje god, men det er det lille ekstra som vi tenker denne veilederen er et godt eksempel på å bruke. Som også, avslutningsvis, så har vi også da et helt eget kapittel for barn som pårørende. Det håper jeg også at man ser på, bruker dette verktøyet for det det er verdt. For hvis vi som pårørende og dere som helsepersonell greier å samarbeide godt rundt pasienten, da vet vi én ting som er sikkert. Da blir pasienten bedre. Og det er derfor vi alle sammen er her. Det er fordi vi ønsker at pasienten skal få en bedre hverdag og kanskje bli helt frisk. Da takker jeg for meg. Takk for det, Anne-Grete. Det er på tide å fylle på enda mer. Det er viktig å ha sånn stabil påfyll på blodsukker og hele den biten der. Så det er kake å finne, kaffe å finne. Vet ikke om det fortsatt er fruktbar, men det finner man jo ut nede. Og det er da pause fram til 14:50.
Som vi alle vet, så forutsigbarhet noe vi håper med pakkeforløp. Forutsigbarhet noe som også foredragsholdere og innledere liker, spesielt når man har satt et barn av til å lede en sånn dag som dette, som har litt overdrevet kontrollbehov. Godt under kontroll, men det på stedet. Så nå vi liksom 3 minutter over tida. Det hadde jo vært til fraværsgrenseanmerkning for flere her. Alt har sine sider, var det ikke sånn. Når vi snakker om rus og psykisk helse, så det lett å henge seg opp i de ulike diagnosene og hvordan vi kan se dette fra utsida, hvordan det symptomer på mye rart. En av de faktorene som minst like viktig for at et hvert menneske som i behandling for sine lidelser skal kunne få det godt, at man også ser hele mennesket som i behandling. Toril Hovdal, hun jobber i helsedirektoratet og har også som kliniker sett hvor viktig det nettopp å tenke på hele mennesket. Og noen stikkord for Toril, det 20 år kortere levetid. Det et felles ansvar som trenger et felles løft. Toril, scenen din, vær så god. På oppstartskonferansen for pakkeforløp for psykisk helse og rus for 2 år siden så fortalte jeg om Hilde. Hilde møtte jeg når jeg jobbet på poliklinikk, allmennpsykiatrisk poliklinikk. Når hun var 25 år gammel så fikk hun livet sitt snudd opp ned på ganske kort tid. Fra å være i full jobb og aktiv sosialt med venner så fikk hun akutt debut av psykose og ble innlagt. Hun var innlagt på tvungen døgnbehandling i 1 år. Under dette oppholdet så hadde hun utgang kun 10 minutter daglig over lang tid. Og i løpet av dette året så gikk hun opp 29 kilo. Som Hilde sa, du kommer inn med et problem og kommer ut med et annet problem. Jeg fortalte også om Trine, som var like gammel som meg. I tidlig tenåra så begynte hun å ruse seg og utviklet etter hvert symptomer på en alvorlig psykisk lidelse. Jeg deltok i mange samarbeidsmøter der diskusjonen også var klarer hun å nyttiggjøre seg av tilbudet. Siste gang jeg møtte Trine så hadde hun tegn på hjertesvikt, på underernæring. Gebisset som hun hadde hatt i 10 år var for stort. Hun hadde absess på høyre hofte. Og jeg visste det at sjansen for at Trine skulle leve like lenge som meg var liten. Og det berører. Og det det nettopp også dette vi må bli berørt av det som allerede nevnt flere ganger og som helseministeren også har løftet opp. Mennesker med alvorlige psykiske lidelser og eller rusmiddelproblem har 20 års kortere levealder. Og så skal ikke diskusjonen bli om det 15, 20 eller 25 år. Fokuset skal være nettopp det. Det behov for tiltak. I 2015, før vi fikk oppdraget med en pakkeforløp, så hadde helsedirektoratet et rådslag med sentrale fagmiljøer og brukerorganisasjoner. Tilbakemeldingen var veldig tydelig. Det ikke mer forskning og kunnskap vi trenger. Vi trenger tiltak. Det virkelig behov for tiltak her. Og ikke minst også, det sentrale her hvem gjør hva. Overdødeligheten skyldes også overdose, selvmord, ulykker. Men som det også har blitt nevnt her i dag, så stor grad av denne overdødeligheten kan tilskrives somatiske sykdommer. Så da vi startet arbeidet med pakkeforløp, så så vi også det at med pakkeforløp for psykisk helse og rus, så har vi mulighet til å gjøre noe med forskjellen i levealder. Det ble nedsatt en egen arbeidsgruppe, bredt sammensatt fra ulike fagmiljøer, fra brukerorganisasjoner, ble ledet av Petter Andreas Ringen ved OUS og Linda Wusthoff i Oslo kommune. Denne arbeidsgruppen har gjort en kjempeinnsats for å identifisere risikoområder. Og så kommer da anbefalingen nå med pakkeforløpet. Det ikke et eget pakkeforløp, men det egne anbefalinger. Og vi har integrert anbefalinger i alle pakkeforløpene, og så finnes det egne anbefalinger på noen av disse områdene. Jeg skal si kort om det. For hva blir nytt
Vi har også tatt utgangspunkt i lover og forskrifter, i god klinisk praksis som skulle ha vært der, som vi vet at det en variasjon i. Pakkeforløpene beskriver tiltak knyttet til underdiagnostikk, underbehandling og samhandling. For vi vet det også at mennesker med psykiske lidelser eller rusmiddelproblemer får heller ikke den oppfølging de trenger og har rett på i forhold til somatiske sykdommer, for eksempel diabetes, høyt blodtrykk, kreft. Pakkeforløpene sier noe også om den tydeligere ansvarsfordelingen. Og så skal somatisk helse kartlegges i alle forløp. Og forløpene starter i kommune og avsluttes i kommune. Så denne kartleggingen kan skje i kommune, det kan skje i spesialisthelsetjeneste, men det skal gjøres. Så er det noen som trenger mer enn bare kartlegging, noen som trenger også tiltak, og det skal også følges opp. Det sier noe om hvilket undersøkelse som bør være utført. Anbefalingene sier noe om hvilke funn som bør føre til hvilket tiltak, og hvem som har ansvaret for å følge opp. Ansvar. Her har vi gått til lover og forskrift. Vi har også gått til det som vi sa, god klinisk praksis. Vi tydeliggjør det at pasientens somatiske helse skal følges opp som en integrert del av behandlingen. Oppfølgingen bør skje i et samarbeid mellom fastlege, kommunehelsetjeneste og spesialisthelsetjeneste. Og som vi også hørte her, så er det ulik organisering, det er ulik geografi, og man tar høyde for det. Men det må være avklart hvem som har ansvar for hva. Ved poliklinisk behandling så har den behandlingsansvarlige ansvaret for at det er avklart hvem som følger opp pasienten somatisk. Ved døgninstitusjon så overføres det allmennmedisinske ansvaret til institusjonen, og der har også behandlingsansvarlig eller lege ansvar for å innhente kompetanse fra en kollega dersom en selv ikke har kompetanse på sykdomsområdet. Med pakkeforløpene så kommer det også anbefalinger knyttet til risikoområder. Noen av de risikoområdene som vi kommer nå i første omgang, det er kardiometaboliske risikofaktorer, som høyt blodtrykk, høyt blodsukker, høyt kolesterol. Det kommer anbefalinger om tiltak, utredning og tiltak knyttet til røyking og røykeslutt, ernæring, fysisk aktivitet og søvn, problematisk alkoholbruk, ivaretagelse av somatisk helse ved injisering av rusmidler og tannhelse, som man vet ikke blir ivaretatt på en god nok måte. Vi har ønsket i dette å arbeide også, å se til nettopp det gode arbeidet som allerede er gjort og som det arbeides med. Vi har valgt å bruke en algoritme og vise til en algoritme som kalles for hjertefrisk. Dette er en algoritme utarbeidet i Australia og som er tatt i bruk i flere land. England, Japan og Australia og flere land også. Og det er allerede også noen avdelinger her i Norge og kommuner også, som har tatt i bruk dette. Det er en ensides algoritme som viser hvordan oppfølging og tiltak hos pasienter med psykiske lidelser eller rusmiddelproblemer skal følges opp, de som er kardiometabolisk risikogruppa, i forhold til de som jeg nevnte, blodtrykk, blodsukker, kolesterol, røyking, stillesittende aktivitet, kosthold. Denne algoritmen på en side viser nettopp at hvordan du identifiserer de ulike risikoene, hvilke type risiko er det, når er han i farezone, når skal han gjøre, og hva skal han gjøre, og hva skal målet være. Og som det sentrale i den algoritmen, det er å ikke bare observere, men intervenere. På baksiden av denne algoritmen, eller på side 2, så er det også anbefalinger i forhold til hvordan man skal følge opp ved bruken av antipsykotika. Jeg snakket med Hilde før konferansen, for jeg ville gjerne ha hennes stemme her. Det ble litt utfordrende, og det er veldig forståelig. Men det hun sa, det er at ting er blitt bedre. Nå ringer en idrettspedagog meg hver tirsdag og spør om jeg vil være med på en tur. Det er kjempefint, sa hun. Det gir en kontinuitet, og jeg kan gå sammen med noen og prate, eller bare være stille.
I dette arbeidet med ivaretagelse av somatisk helse og levevaner så er det viktig å nettopp vise til de gode tiltakene, det gode arbeid som allerede er der, og de som er lavterskeltilbud, som kan brukes av alle. Og der har vi også frisklivssentralene. Og vi ønsker å løfte det arbeid som skjer der, det tilbudet som finnes der, knyttet til fysisk aktivitet og trening, til kosthold, kurset, bra mat. Så her ser dere hvilken betydning en sånn frisklivssentral kan ha. Jeg var gjennom en lang kamp om å få hjelp i psykisk helse. Når jeg begynte i frisklivssentralen, så var jeg ganske langt nede. Jeg hadde vansker for å holde øyekontakt med folk og prate med fremmede. Jeg opplever da faktisk at det er flere som er dobbelt av min alder som er sprekere enn meg. Og det ble jo i seg selv en liten motivasjon. Og forsto også at her er det mye jobb å gjøre. Og etter hvert som jeg ble litt varm i trøya, så klarte jeg mer å prate med enkeltpersoner. Og etter hvert så ble jeg nesten kjent med hele gruppa. Etter at jeg hadde ganske stigende resultater, så la lederne her merke til store forandringer, og tok meg til side og lurte på om jeg kunne ha interesse av en frivillig aktivitetslederrolle. Det sa jeg gjerne ja takk til, og fikk muligheten til å snu energien fra innover til utover, der jeg kunne gi noe til andre mennesker og bruke min erfaring til å hjelpe de til å komme seg opp. Ellers så fikk jeg også mye større mestringsfølelse for hver oppgave jeg mestret, som gjorde at jeg hadde muligheten til å fortsette å vokse og vokse og bygge mer selvtillit og selvrespekt og bli vesentlig mer selvsikker. Vi så her et eksempel fra Frisklivssentralen og det med betydning av fysisk aktivitet, men også det med aktivitet og mestring. Vi har også i arbeid med ivaretakelse av somatisk helse og levevaner også vært på blant annet på St. Olavs hospital, vi har vært på Haukeland og sett. I spesialisthelsetjenesten så er det flere plasser det nå etableres treningsklinikker, der trening er en del av behandlingen, som en integrert del av behandlingen, og med utgangspunkt i det med trygg arena og kom som du er. Ved Klinikk for rus- og avhengighetsmedisin ved St. Olav så har de blant annet det med trening på lik linje med samtalebehandling. Det er en strukturert tilbud om fysisk aktivitet og fysisk trening. Det er obligatorisk ved døgnavdelingen, og det er et tilbud for de polikliniske pasientene. Der du har et individuelt tilpasset treningsprogram, der du har både utholdenhet og styrketrening flere ganger i uka. For vi har nok kunnskap, vi vet det at sammenhengen med fysisk kapasitet og risiko for sykdom og tidlig død. Og vi vet også det at pasientgrupper responderer på trening og har god evne til å følge opp og gjennomføre treningsmetodene. Vi har vært på energisenteret for barn og unge ved Haukeland sykehus, der de også har fokuset på økt mestring og det å finne den rette aktiviteten for barn og unge. Der har de en gymsal, og der har de et svømmebasseng. Det er ikke nødvendigvis sånn at de skal ha de nye og beste fasilitetene, men det handler også faktisk om å tilrettelegge for lokaler. I arbeid med somatisk helse og levevaner så dreier det seg også om å tilrettelegge lokalene for blant annet det med legeundersøkelse, undersøkelsesrom. Nå bare ser jeg tiden gå litt fort. Jeg vil bare avslutte nå før Irene Elgen skal fortelle mer om det viktige arbeidet de gjør på Haukeland. Men Hilde sa også til meg når jeg snakket med henne, og vi snakket om pakkeforløpene, så sier hun at livet er jo ikke regelstyrt. Men jeg hadde ikke blitt frisk hvis jeg ikke hadde fått langvarig oppfølging og individuell tilpasning. Og det er det jeg ønsker å løfte også i denne sammenheng, nettopp den individuelle tilpasningen som må gjøres. Det er et felles ansvar for at vi skal ivareta den somatiske helse og levevaner. Og det er felles løft vi nå går i gang med. Så vi skrev også i den opprinnelige prosjektplanen vi oversendte til departementet i 2016. Det er en samordnet innsats for å styrke den somatiske helsen til pasientene er helt sentral for å øke levealderen. Og jeg håper og tror at dere alle tar det ansvaret og er med på det løftet. Fra politisk ledelse som vi har hørt i dag, gjennom alle linjene, alle nivåene, ned til hver enkelt behandler, uavhengig om at vi jobber i kommune eller spesialisthelsetjeneste.
Takk skal du ha, Toril. Akkurat som voksne trenger helhetlige og sammensatte tjenester, så trenger også barn helhetlige tjenester. Dette utfordrer også tjenestene som skal gi hjelp, noe neste innleder skal gi oss et godt eksempel på. For det er nemlig mulig. Jeg gir herved scenen og ordet til Irene Elgen, som er seksjonsoverlege ved Haukeland sykehus. Vær så god. Takk skal du ha. Det er en glede å få lov å fortelle en av de gode historier fra vårt nye barne- og ungdomssykehus i Haukeland sykehus. Og jeg skal fortelle om prosjektet Tjenester på tvers, som er midt i dette vi står oppe i her. Visjonen, drømmen for barne- og ungdomssykehuset, BUS, som vi kaller det, det er at pasienten, barn, skal oppleve, og pårørende, de kommer inn i en dør. De skal oppleve å få et bedre pasientforløp. Barnet skal være mer i sentrum, og at vi skal ha koordinerte tjenester, og dermed en raskere hjelp. Men før vi går videre, så må vi har snakket mye om de voksne. Bare si et par ord om barn. Barn er litt særskilte, fordi de er i en rivende utvikling. Og et symptom et barn kan ha som en toåring, behøver ikke nødvendigvis å være det samme som tenåringen. Så dermed så står vi overfor en symptomatologi, som noen ganger kan være utfordrende, når man skal sende dem inn i et pakkeforløp. Og derfor så har vi valgt å kalle det helseplager. Og hvordan definerer WHO helseplager? Jo, de definerer det som at du skal ha en plage som gjør at du søker opp helsetjenesten. Så ikke nødvendigvis et alvorligt symptom, ikke nødvendigvis en diagnose. Det andre kriterier som kan være og eller en funksjonsnedsettelse. Og det for et barn har en funksjonsnedsettelse, skolefravær, er det rett til nødvendig helsehjelp? Ikke nødvendigvis. Så vi har prøvd å fokusere litt tidlig helsehjelp til disse barna. Og tidlig helsehjelp, det gjør vi prøver å se, kan vi identifisere disse barn i tidlig alder, det vil si 6-12 år. Barn er sammensatt, som jeg sa. Vi har altså et barn i rivende utvikling, både når det gjelder motorikk, når det gjelder språk, når det gjelder oppmerksomhet, sosialt samspill. Hvor skal fastlegen sende barnet inn i spesialisthelsetjenesten hvis det har sine utfordringer? Det sosiale samspill skyldes det noe i barn- og ungdomspsykiatrien. Skyldes det at vi har en epilepsi og er litt ukonsentrerte og fungerer kanskje litt annerledes. Det kan være en stor utfordring å vite. Så kan det skje det at barnet ikke kan gi uttrykk for hva det egentlig er utfordring, og dermed blir de litt syke i magen. Og våre spesialister eller på Haukeland sier 30-50 henvisninger i uken på barn og unge med magesmerter. Hva gjør vi med det? Når vi snakker med PKO'erne i forbindelse med at vi skulle i gang med prosjektet, så sier PKO'erne at vi opplever helsetjenesten, altså vi har en henvisningslabyrint. Enten så sender vi to henvisninger til pediaterne, spørsmål om epilepsi. Vi sender henvisningen til barn- og ungdomspsykiatrien med spørsmål om ADHD. Hva gjør vi? Der skjer det at vi kan henvise et sted, og så sender spesialisten pasienten fra skanse til skanse inne i spesialisthelsetjenesten, uten at vi får noe igjen for det. PKO'erne sier at vi sidder og skal samle disse 10 rapporter, og noen ganger de sprikende, modstridende, og vi vet ikke helt hva vi skal forholde oss til ute i primærhelsetjenesten. Og dette har vi prøvd å ta på alvor, der ble snakket om tidligere, å rytte litt i eget hus, og det er det vi har haft lyst til å prøve. Så vi har på en måte stilt oss det spørsmål. Alle ved vi, hvem er disse barn? Vi har en idé om, hvem de er. Men hvis du går til pediaterne, så er det ikke noen, der kan definere dem og sige, den skal vi plukke ut af de 50 henvisninger, vi får. Eller barnepsykiaterne i barnepsykiatrien kan sige, det er disse barn, vi skal plukke op og se særskilt på. Så vi stilte disse spørgsmål. Hvem er de, og hvad trænger de? Og for at belyse det spørgsmål, så gik vi gennem tre års køl NPR-data. Vi plukkede ud 250 af disse for at gøre en ordentlig, en systematisk gennemgang
av journalene, og så sendte vi spørreskjema til disse 250 pårørende for å spørre og få brukerstemmen inn. Hva tenker dere om dette? Jeg kunne snakke veldig og lenge om det, men veldig kort oppsummert. Kikk på den lyseblå linjen. Vi gikk igjennom litt hvordan skulle vi plukke ut, og det som forskrekket oss alle, den største forskrekkelsen, den første forskrekkelsen vi fikk, det var at ca. 300 barn årlig har, når i allerede alderen 6-12 år, har allerede 3 eller flere henvisninger til enten til har vært innom barnepsykiatrien og har vært innom pediatrien. 300. Og når vi så på barn henvist til barn- og ungdomspsykiatrien, så er de også henvist til somatikken. Og det var det ikke noen av oss der virkelig hadde forstått og tatt inn over oss. Så er jeg veldig glad for å kunne fortelle at oppsummert med denne gjennomgangen, så kan vi nå på en litt enkel måte si mener at vi kan definere hvem er disse barn med sammensatte helseplager ved å ha spurt fastlegerne, ved å spørre brukerne og ved å gå igjennom journalene og si jo, hvis de har 3 eller flere tidligere henvisninger allerede som 6-åring, hvis de har 3 eller flere henvisninger, hvis de har 3 eller flere diagnoser, og ofte disse Z-diagnoser eller R-diagnoser, som er disse litt diffuse symptomer på ting, eller diagnoser på ting. Hvis de har vært i pediatrien og i barnepsykiatrien, så begynner det historisk sett å lukte litt sammensatt og en helseplage vi må begynne å ta på alvor. Og det siste kriteriet det er, når jeg der sidder med den fjerde henvisning der kommer inn og synes ut fra det fastlegen beskriver, her ser det ut som om at det er noe sammensatt problematikk vi bør se litt mer komplementært på, altså vi må ha et tverrfaglig team til å se på dette. Så det er på en måte dette vi så. Hvem er de? Omfanget ganske større enn det vi trodde det var. Og det som også ble ganske overraskende for oss, det var hva både brukere og journalgjennomgangen viste oss. Forældre er veldig klar på å si vi kan leve med en uavklart tilstand at barnet mitt ikke får en diagnose. Men det at den skal shoppe rundt i systemet år etter år uten å få en avklaring, det er den største utfordringen. Vi kan leve med en uavklart tilstand, men bare dere som spesialister kan si vi har avklart at dette er uavklart. Så kan vi begynne å snakke mestring, så kan vi begynne å snakke om hvordan vi lever med dette. Men det vi blir sendt videre fra skanse til skanse skaper en utrygghet. Og det var noe av det vi tidligere har hørt vi skal prøve å unngå. Så dette med koordinerte tjenester, veldig viktig, men i tillegg etterspørs et komplementært team. Sett dere sammen, spesialister, snakk sammen og snakk et samlet språk til oss. Så det er noe av det som vi på en måte har fått igjen for denne undersøkelsen. Og det er det vi nå prøver på å ha et prosjekt om, som dere så innledningsvis. Vi har nå i gang med et prosjekt hvor vi prøver ut fra disse kriterier å invitere barn som der er henvist, som vi der definerer som en indehavende sammensatt helseplage, at de der kan komme og møde læge, psykolog og fysioterapeut. De møder dem en og samme dag, hver for seg først, og så går vi sammen etter at teamet har drøftet patientsaken, og så gir man en felles tilbakemelding og samhandler med familien om vi har en samforståelse av det vi ser. Og hvordan skal vi så sette i gang en tiltaksplan. Drømmen er videre at vi kan samhandle med fastlege. Få fastlegen med inn på denne oppsummeringen sist på dagen, for der å overføre kompetansen og den videre behandlingsplan og hva vi skal gjøre videre. Det kan være vi skal gjøre mer innen spesialisthelsetjenesten, det kan være det skal overføres til kommunen. Så, som Toril sa, er vi jo veldig stolte av vores energisenter for barn og unge, som ligger i Bys. Og her håper vi, i tillegg til det vi er i gang med energiteamet i barn- og ungdomspsykiatrien, så håper vi også å få til en samhandling med pediatrien og med fysikalsk afdeling, fysioterapiafdeling, at vi kan få en mestringsskole, hvor barna kan komme inn og der få en ukes opphold, hvor de både vi får dem igjen på skole fra å ha haft sin skolefravær, hvor de skal mestre og leve med sin tilstand og både få
fysisk aktivitet, en forståelse, psykologisk forståelse av sin tilstand og den somatiske forståelse av sin tilstand. Så det er dette vi drømmer om og håper å få til på sikt. Tusen hjertelig takk, Irene. Det er mange forventninger, det er mange ønsker. Og så håper hvertfall jeg at det er også en litt god dose med håp nå når de her pakkeforløpene er lansert. Pakkeforløpene er utarbeidet, som det har vært gjentatt så mange ganger at man nesten ikke tror på det, i et bredt samarbeid. Så det begynner å bli en sånn etablert faktum. Dette har vi gjort sammen. Men for at vi skal få til dette videre, så må man gjøre noe som i systemet har jeg lært meg etter lang tid, det kalles implementering. Det høres utrolig kjedelig ut, så det var noen som sa, åh, kan vi ikke snakke om innføring i stedet? Jo, det synes jeg var mye bedre. Så vi skal nå ha fokus på innføring av disse pakkeforløpene. Og da må vi også samarbeide, for det er ikke bare ett sted dette skal skje, dette er nødt til å skje i en hel kjede, til og med hos oss som brukerorganisasjoner og representanter må forholde oss til dette. Hanne Strømsvik og Lina Eknes Langsholt fra Helsedirektoratet har fått med seg et passe flott panel, som skal få lov til å si noen ord om dette. Hvordan kan vi få til dette sammen? Vær så god! Takk for det. Dette har vært en spennende dag, særlig for oss som har jobbet med det nå siden 2016. Så dette er en dag å feire, Line. Ja, du har tatt på deg rød skjorte, og jeg har tatt på meg røde sko, så i dag feirer vi. Dette blir spennende. Som du har hørt nå i løpet av dagen, så er det mange som har vært involvert i det å utarbeide disse pakkeforløpene. Det har vi brukt litt tid på, det tror jeg har vært lurt. Noen har ventet lenge på å se at de kommer, men nå kommer de. På samme måte så har det vært en god gjeng som har vært med å planlegge dette nå og innføre pakkeforløp. Det starter jo på en måte i dag, men samtidig så har vi gjort litt forarbeid. De dere så helt innledningsvis i dag som var på disse klippene, det er fem av de som har vært med i en nasjonal ressursgruppe som vi har hatt for å jobbe og planlegge implementeringen, og her er flere av de, pluss noen ekstra gjester i dag. Så vi har, jeg tenkte litt på det når vi så Mats, jeg tenker vi også trenger en heia-gjeng for å få til dette. Vi skal ikke stikke under en stol at det er et stykke arbeid å gjøre, men jeg er veldig sikker på etter denne dagen at dette skal vi få til. Mm. Ja, er det det? Nei. jeg vil bare si at jeg tror også det. At vi skal få til det, og det står noen representanter her for noen veldig viktige stemmer på hvordan vi skal få til det i praksis. Jeg var litt inne på tidligere i dag, hvordan vi har samarbeidet med bruker- og pårørendeorganisasjonene, og at vi har hatt en prosess hvor bruker- og pårørende har vært representert gjennom å sitte i arbeidsgrupper, rådslag, workshops, høringer, sånn at de har vært veldig sterkt inne i hele prosessen, og nå er det jo også viktig at vi tar de videre med i prosessen. Det har jeg tenkt å klinke litt ordentlig til før dere går herfra etterpå, sånn at dere ikke glemmer det. Men først så tenkte vi skulle høre noe av de som står her, og hvordan de har tenkt at de kan være med og implementere pakkeforløp. Skal vi først høre med deg, Merete, og da skal jeg se om jeg trykker på denne knappen, da, som har vært en stor utfordring i dag, skjønner jeg. Hei, dere ser jo i programmet hvem jeg er. Ja. Jeg jobber i Oslo kommune og har gjort det i 26 år, men jeg representerer da kommunene. Og vi har fått 3 minutter, tror jeg, så jeg skal prøve å snakke veldig fort, for jeg kunne godt tenkt meg å ha stått en time, for jeg mener veldig mye om dette. Først og fremst vil jeg knytte noen kommentarer til innførings- og implementeringsarbeidet fra et kommuneperspektiv, og det er jo det som er oppgaven her.
For at et pakkeforløp skal bidra til mer sammenhengende og koordinerte tjenester, som jo et av målene, så er det avgjørende at kommunene kommer tidlig på banen, også i det lokale implementeringsarbeidet. Jeg har jo opplevd at en del av de oppdragene som gitt ut med implementeringskonferanser, det liksom spesialisthelsetjenesten som får oppgavene. Her må altså spesialisthelsetjenesten snakke med de lokale kommunene for å få dette godt til. Brukere, brukerorganisasjoner, erfaringskonsulenter selvsagt i sentrum. Helt klart, de har en superviktig rolle. Men kommunen sikkerhetsnettet rundt bruker når han hun ikke pasient i spesialisthelsetjenesten. Og som dere alle vet, så det jo egentlig pasienter i spesialisthelsetjenesten veldig kort. De i kommunen, ellers i livet. Pakkeforløpene en gyllen anledning til å oppnå at de ulike tjenestene blir mer likeverdige. Derfor så må kommunene også få en sentral rolle i implementeringsarbeidet. Og hvordan det skal gjøres, det skal egentlig ikke jeg mene så veldig mye om, eller i hvert fall ikke si noe om her, fordi at det må bestemmes lokalt. Og jeg tenker også for å understreke viktigheten av kommunens rolle, så det viktig at vi involveres med en gang. Og kommunene, vi vil ikke informeres om implementeringsarbeid og innføring, vi vil delta. Vi vil bidra som kartlesere lokalt og si noe om hvor veien skal gå, hvilken vei lokalt som den beste. Dette kjempeviktig, altså dere, jeg leser jo det jeg har skrevet, men jeg mener det virkelig til bunns. Og når vi har ropt så høyt om at vi vil involveres, så forplikter det selvsagt oss. Da må vi i kommunene også bidra aktivt. Så vil jeg også benytte sjansen til å si noe om selve pakkeforløpene fra kommunens side. Slik jeg har blitt kjent med dette, så oppfatter jeg at forløpskoordinatorene vil få en veldig viktig rolle, og at spesialisthelsetjenesten må påse at forløpskoordinatorene forplikter seg til å samhandle med kommunen. Hvis dere husker det fra Finnmark, som var veldig artig, da sa de «Hva det dere ønsker dere fra kommunen? Komme hjem til pasienten». Det også tenker jeg veldig viktig, og dette må forløpskoordinatorene og spesialisthelsetjenesten ta på alvor. Så vil jeg også nevne at kommunen har fått et veiledningsansvar overfor spesialisthelsetjenesten. Og det ble vel også nevnt fra Finnmark, og det blant annet fordi det avgjørende for et helhetlig tilbud at kommunens kompetanse og erfaring vektlegges. Det en anerkjennelse av den kompetansen som ansatte i kommunene besitter. Jeg fant et sitat på NAFA sine sider i forbindelse med veiledningsplikt fra Helse- og omsorgsdepartementet. Kommunalt helse- og omsorgspersonell vil ofte ha kunnskap om den enkelte pasienten som avgjørende for å yte gode individuelt tilrettelagte og helhetlige tjenester, også innenfor spesialisthelsetjenesten. Jeg kunne ikke sagt det bedre selv. Dette veldig viktig. Hvordan skal vi unngå at målene om bedre tjenester og mer helhetlige tilbud blir kun store og uoppnåelige mål? Brukerne må sitte i føresetet. Og så må kommunene oppleve i praksis at pakkeforløp ikke kun blir spesialisthelsetjenestens opplegg. Og da har jeg kikket på denne her, dere. Og den jo veldig fin. Men her avslutter man, og så skriver man ut til kommunen. Jeg gir en utfordring til helsedirektoratet. Dere må ha kommunen med hele veien under forløpet, for det kjempeviktig, akkurat som brukerne skal være med. Ja, i implementeringsarbeidet så tenker jeg at det må føles litt som nåde den som ikke ser på kommunene som en ressurs, og nåde den som ikke forstår at vi skal være likeverdige partnere. Og så må kommunene kjenne sin besøkelsestid. Kommunen må ta en aktiv rolle, ikke slippe troen på at pakkeforløp vil tilrettelegge for bedre tjenester. Og vi, i hvert fall i Oslo kommune, og helt sikkert i alle de andre kommunene, jeg har snakket mye med KS, og de også veldig spent på dette. Og vi tror at det kan bli bra, men vi må være likeverdige partnere. Dette blir spennende og kjempekrevende, dere. Takk for meg. Takk, Merete. Vi tar den utfordringen. Og noen ganger så heiagjengen litt streng, og det trenger vi. Takk skal du ha. Ja, jeg på? Ja, det det. Fordi at neste mann ut nå Trygve Kongshall, som fastlege i Drammen, og også praksisveileder, står det her. Konsulent. Ja, det. Praksiskonsulent, så da lurer vi litt på hva du har å si. Ja, jeg forstod at, jeg var ikke her i dag tidlig, men jeg forstod at Bent Høie innledet, og jeg skal ikke snakke om fastlegene og rolle og fastlegens hverdag og så videre,
Men det litt utfordrende i disse tider, og det noe med å ordlegge seg, ikke forsiktig, men liksom passe på at vi liksom får med oss fastlegene i disse tider her, og det tror jeg ganske viktig. Når det gjaldt pakkeforløp for kreft, så var det et veldig bra tiltak, oppfattet som et veldig bra tiltak fra fastlegene. Det var bra informasjon, god informasjon fra styringsmaktene, fra helsedirektoratet. Vi hadde mange fine møter, og dette ble veldig bra. Så jeg tror den kan kanskje være med til at pakkeforløp for psykisk helse og rus også blir sett på med positive øyne. Det er veldig viktig at man fordeler arbeidsoppgaver på en fornuftig måte, slik at ikke fastlegene opplever at nå er de sekretærer, det gjør vi noen ganger, og det er det verste vi vet, men at vi opplever som likeverdige partnere og samarbeider med sykehus, kommunene og oss. Det gjelder jo trepartssamarbeid. Det stilles en del krav til henviser, og fastlegene må jo selvfølgelig sette seg inn i hva er pakkeforløp for psykisk helse og rus, hvilke pasienter er det? Og jeg synes så langt som fastlege, jeg har vært litt med i dette her, så jeg vet kanskje litt mer, men jeg er ikke så sikker på at fastlegene har den informasjon de kanskje burde hatt, og det kan man godt gjøre litt mer, jobbe litt mer med. Og jeg synes det er viktig, og det er veldig viktig at fastlegen forstår, liksom, og etter hvert vi får erfaring med hvilke pasienter dreier dette seg egentlig om. Og så henvisning. Hva skal med i henvisningen? Hva forventes man at fastlegen skal gjøre? Når man har da kommet inn, pasienten har kommet inn på sykehuset eller til annen linje i tjenesten, og der finner man ut at kanskje her bør vi undersøke slik og slik, at det ikke automatisk skal være fastlegen som skal gjøre det. Det kan godt være det er veldig fornuftig, men det er et eller annet med hvem som tar ansvar for hva. Og jeg tror at hvis vi får til den ansvarsfordelingen på en god kollegial måte, så tror jeg at fastlegene blir glade for disse pakkeforløpene. Og disse henvisningene må man jo gjøre sammen med pasientene, selvfølgelig, og med pårørende noen ganger, det er så kjempeviktig. Og det er et eller annet med at vi har veldig behov for å gi disse pasientene en bedre tilbud enn de har i dag. I dag så er de liksom litt her og der. Hva er veldig psykisk syk? Hva er litt veldig psykisk syk? Og så videre. Og man klarer å finne ut av liksom hvilke pasienter skal vi ha. Og ikke minst somatikken er jo kjempeviktig når det gjelder alle pasienter, ikke minst pasienter med psykiske plager, og ikke minst pasienter med psykiske plager og rusproblematikk. Og det, vi drukner noen ganger i denne rusproblematikken, fordi vi tenker at vi skal bare kan slutte med denne rusen, liksom. Men det er så veldig mye annet vi skal huske på også. Og det tar jeg meg selv i hvert fall mange ganger, at jeg må huske på at vi utreder også somatisk. Jeg skal også huske på at jeg jobber på Fjell legesenter i Drammen. Der er det veldig mange pasienter med fremmedkulturell bakgrunn. Jeg skal huske på at en liten ting som for oss liksom er en liten bagatell, kan utløse et ganske stort ras fra flyktninger som har opplevd forskjellige ting og slikt. Det skal vi huske på når vi utreder og behandler og henviser pasienter med psykisk sykdom. Det er viktig med tilbakemelding. Det er viktig med at vi vet litt hva som skjer. Så fra fastlegens ståsted så vil jeg si at vi ser dette tiltak som et godt tiltak, og dette kan bli kjempefint hvis vi får det til å fungere med alles øyne, men også med fastlegens øyne. Når det gjelder PKO, altså praksiskonsulentordningen, det står i heftet litt hva det er for noen ting, men det er kort fortalt stort sett fastleger som jobber på sykehus i delte stillinger for å se på pasientløp hjem til hjem, lage samhandlingsarenaer, gi informasjon ut og så videre. Og vi er ikke representanter for fastlegene der, vi er konsulenter, og det er kjempeviktig at vi er. Så kan vi ikke gjøre det vi gjør. Men vår jobb er å bruke de arenaer vi har. Vi har alle e-mailadressene, vi har hemmelige telefonnummer hvis vi skal trenge å bruke de, vi har mye rart som vi kan bruke når vi informerer ut til fastlegene. Vi har gode arenaer, så det, vi kan gjøre noe bra, tror jeg. Vi har hatt møter med psykisk helse og rus, klinikk psykisk helse og rus er i Vestre Viken. Flere møter med dem, og det er kjempeok, for å berede hva kommer til å skje nå. Dette begynner fra 1. januar, og vi må være klare. Vi er også med i allmennlegeutvalgene og slik på sykehuset. Til slutt, hva skal til for å lykkes? Hvor skal vi til for å få dette til? Altså, pakkeforløp for kreft ble en suksess, og det håper jeg det må denne her også bli. Vi må ha klarhet i hvem som gjør hva.
Det er behov for avklaringer. Og noen ganger når det er behov for korte avklaringer, så er det på gang nå, sånn som man har i Helse Vest, en elektronisk dialogmelding mellom sykehuslege og fastlege. Det kommer. Der er Helse Sør-Øst i hvert fall satt dette mye høyere opp på prioriteringslisten sin. Det er vi veldig glad for. Det løser ikke alt, men det løser noe av den kommunikasjonen vi bør ha sammen. Så har Møteplass Oslo og NFA, Norsk Forening for Allmedisin, de jobber med samarbeidsrutiner mellom sykehusleger og fastleger. Det er ikke bare oss det dreier seg om, jeg vet det. Men det er litt viktig at vi er litt enige om hvem som gjør hva. Hvem skriver sykemelding, hvem skal ordne med medisiner, multidose og så videre. Så klarer vi å legge det til grunnlag for en del jobbing sett fra fastlegene slås det, så hadde det vært kjempefint. Og noen steder har man også lavet noe som heter SU-leger eller SUF i Østfold. Det er litt forskjellig. Kjært barn har mange navn. Hvor kommuneleger, fastleger, sykehusleger er sammen i et utvalg under for eksempel LSU sykehus. Lokale samarbeidsutvalg sykehus. Ferdig nå. Jeg har ikke lyst til å si så mye, men jeg skal avslutte med det. Men i hvert fall, der kan man diskutere slike ting. Kommunens rolle er viktig. Utskriving av pasienter, samarbeidsmøte. Hvor skal det foregå? Hvordan gjør man det? Ting må jo gå seg til. Og det får vi til en god dialog med pasienten i fokus. Og husk på likeverdig helsetjeneste betyr ikke at likeverdig betyr ikke at et likt tilbud er ikke det samme som tilrettelagt tilbud. Det må vi også ha for pasienter som ikke er norske og også fremmedkulturelle. Det var det jeg ville si. Var det mye? Ja. Takk for engasjementet, Trygve. Jeg tenker det trenger vi videre, og vi jobber med den informasjonen, og det skal vi gjøre videre i samarbeid. Ja, veldig bra. Ok, da hopper vi videre til Lilla Velhaven. Du representerer ROS, Rådgivning om spiseforstyrrelser, og er pårørende, ja, og har deltatt i en av arbeidsgruppene våre. Ja. Ordet er ditt, Lilla. Her er det mye engasjement, det er det ingen tvil om. Og her må vi samarbeide på mange arenaer. Det som er veldig heldig for meg, det er at overalt så står det pasientens perspektiv må legges til grunn, og pasient og pårørende må bli involvert i vurderinger og beslutninger. Så altså er jeg som pårørende i fokus overalt. Samtidig så står det i implementeringsveilederen at dette er en av de kritiske suksessfaktorene. For mange behandlere, jeg sier slettes ikke alle, for her er det veldig mange som ser pasienten sin, men det er dessverre, som vi også har hørt, mange som ikke ser dem. Behandlere og fastleger kommer nok for mange, som dette er tilfelle for, kommer dette til å bli en stor utfordring og en ny måte å tenke på. Det å ta med seg både pasienten og pårørende i samhandling. Før sto fagkunnskapen i fokus. Nå må helsepersonell sette fokus på pasienten og de pårørende. Opplevelsene de har, og så må de lytte til deres erfaringer og hvordan de har det i hverdagen. Ikke bare se på diagnosen. Og statsministeren brukte jo ordet kulturforandring, og det tenker jeg det kan bli for mange. For det er greit å få pasienten inn på kontoret, men jaggu meg skal han ha med hele familien også. Og det kan jo bli problematisk. Men det virker stort engasjement her, så jeg er sikker på at jeg kommer til å klare dette her. Men så lurer jo jeg på da, for motivasjonen for å ta inn hele familien inn i behandlingen her, det må jo være at dere vet noe om hvorfor det er nyttig. Og forskning viser at involvering av pårørende, det reduserer faktisk faren for tilbakefall. Det fører til færre symptomer, det bedrer den sosiale fungeringen og gir opplevelse av mestring, ikke bare hos pasienten, men hos de pårørende. Og det er ikke lett å føle seg utenfor som mor når et barn lider, det skal jeg love dere. Så det å bli engasjert, selv om vi kan virke gærne når vi kommer, for da er vi ganske stresset når vi oppsøker legen, så er vi ganske normale og har masse ressurser i oss og vet mye om hele mennesket som kommer i behandling. Så den kunnskapen og forståelsen av hvorfor det nettopp er så viktig å nyttiggjøre seg av brukerkunnskapen og de pårørendes kunnskap i behandlingen, ikke bare det at dere får direktiver om at dere må ta dem inn, men at dere virkelig vet hvor nyttig og hvor bra det er, så tror jeg det er en forutsetning
for å lykkes med implementering av pakkeforløpet for psykisk helse og rus. Det liksom det helt primære, mener jeg. Det må bli et tettere samarbeid mellom brukerorganisasjonene og helseforetakene, slik at vi hele tiden kan ha en god dialog om hvordan vi kan implementere pakkeforløpet på en best mulig måte. Vi er med i mange ting, men slettes ikke overalt, og det er slettes ikke en selvfølge alltid. Selv om det har vært veldig mye bra her, altså. Så må vi ofte banke på, da. Men det vi som brukerorganisasjoner kan gjøre, det er at vi kan bidra med undervisning faktisk av helsepersonell, det har jeg gjort selv, om hvordan det er å være pårørende, blant annet, og hvordan vi faktisk har det. Og da er det jo lettere for dere å få en forståelse av det. Det kan vi gjøre gjennom foredrag og brukerrådsarbeid på ulike helseforetak. Vi sitter i brukerråd, det må være overalt i alle avdelinger. Bare spør oss, også i kommunene. Og vi kan publisere gjennom organisasjonene våre på nettsider om dette pakkeforløpet. Og vi kan være med i aktuelle tidsskrifter, være med og produsere for eksempel artikler om hvorfor dette er viktig. Og ikke minst gjennom forskning. Og så kan vi i hvert fall være med i evalueringsarbeidet. Det ser jeg som kjempeviktig at vi fortsetter med. Det er ikke slutt nå, nå begynner det. Og så kommer det til å bli noen herlige samfunnsdebatter. For dette er nok ikke knirkefritt, selv om det er mye godvilje. Det må bli naturlig for behandleren å tenke at det er nyttig å involvere pårørende for et best mulig behandlingsresultat. At brukeren og de pårørendes kunnskap er like nyttig som fagkunnskapen. Og dette kommer jo nå sikkert inn i lærebøkene for den nye generasjonen med psykologer og leger og alt sammen. Pakkeforløpets sterke anbefaling om familiebehandling til barn og unge, for jeg har vært med på spiseforstyrrelser, og jeg var superglad når det er en sterk anbefaling om familiebehandling. Og det tipper jeg i seg selv blir en kulturforandring, for da blir man pålagt å tenke familiearbeid. Og da blir det til slutt en god vane, tenker jeg. Og ja, for at man skal lykkes med den familiebehandlingen, så trengs det opplæring i dette over det ganske land. For det er ikke bare å finne på noe selv. Her må vi ha opplæring. En alvorlig spiseforstyrrelse, psykisk sykdom kan det, eller psykisk sykdom, kan det ta lang tid å bli frisk av. Og det gleder meg at pakkeforløpet har kort frist for å komme raskt i behandling. Det er bare helt suverent. Men jeg er spent på å se hvordan de andre fristene i forløpet kommer til å fungere for den enkelte bruker underveis. Da vi vet at psykisk sykdom, det skiller seg fra fysisk sykdom når det gjelder forutsigbarhet. Men jeg gleder meg videre som bruker og pårørende, sammen med alle brukerorganisasjonene, til å følge videre med i samarbeidet og til å være med i evalueringsarbeidet. Takk for meg. Takk skal du ha, Lillian. Da er det deg, Tara. Tara Alsestad. Du har vært seksjonsleder ved Barne- og ungdomspsykiatrisk klinikk ved Nordlandssykehuset. Og nå arbeider du som leder for å implementere pakkeforløpet der. Og så har du også deltatt i den nasjonale ressursgruppen som Helsedirektoratet har hatt på implementering. Ja, så nå regner vi med at du har masse smart å si, Tara. Det er veldig mye smart som ble sagt hele dagen i dag. Så jeg har ikke så veldig mye mer å komme med, egentlig. Det er et stort løft. For hele psykisk helse- og rusfeltet, tenker jeg. Det er mye som ligger til grunn for at vi skal få en praksisendring. Som du sa, så det er en stor kulturendring som skal skje fremover. Vi har ikke god tid. Det er ikke lang tid igjen før dette her skal være i drift. Så vi har mye å gjøre. Jeg ble bedt om å si litt om hvilke forventninger jeg har. Jeg forventer at pasientene skal få best mulig hjelp for sine utfordringer. Enten det er psykisk helse med barn og unge, voksne eller rusbehandling. At den hjelpen de får er basert på god kunnskapsbasert praksis. Det er ikke noe nytt. Sånn har det vært lenge. Det som er nå, med innføringen av pakkeforløpene, så forventer jeg en mer forutsigbar utrednings- og behandlingsforløp. Det ligger en forventning om planmessighet.
en forventning om tydelighet, og at vi får inn en ny yrkesgruppe med pakkeforløpskoordinator, så skal vi være med og styre og kontrollere dette her. Pasienter skal få, og foresatte skal få god, oversiktlig informasjon. De skal vite hva som skjer fremover i tid. Og jeg forventer jo at, eller forutsetter, at både utredning og behandlingsforløp blir tilpasset den enkelte pasient, der den enkelte pasient er i sitt liv. Vi får jo en del muligheter. Forløpene gir muligheter til å styrke samhandling mellom tjenestenivå. Pasienter og brukere i psykisk helsevern og rus lever ikke i et vakuum. De har venner, familie, jobb. De mottar kommunale tjenester. De har fastleger som følger med. Pakkeforløpene gir muligheter. Samtidig så de stiller et krav til at vi lager gode, helhetlige pasientforløp. Tjenestetilbud på tvers av organisasjoner og på tvers av forvaltningsnivå. Totalt sett, når vi ser på denne her, jeg vel har valgt å kalle det en reform, så tenker jeg at vi har totalt sett en forventning på at pasienter skal oppleve en økt behandlingseffekt. Vi har ikke sagt så mye om det egentlig, men vi forventer egentlig, jeg forventer at de fleste brukere og pasienter skal selv oppleve et større utbytte av det å få hjelp i spesialisthelsetjenesten. Forløpene skal ta kortere tid. Pasienter skal ha mindre behov for gjentatte behandlinger for samme tilstand. Og når de skrives ut, så skal de være i stand til å mestre sine egne liv sammen med sine støttespillere. Takk. Ja, siste mann ut i dag, det er deg, Arild. Ja, du er direktør ved Ærbøk. Tusen takk. Ja, og står her som representant for kompetansemiljøene egentlig i dag. Mm. Ja, ordet er ditt. Kjære, tappere, utholdende møtedeltagere. At vi har en god psykisk helse, det er avgjørende for livskvalitet og muligheter til å leve et godt liv. Det har vi illustrert på mange måter i dag. Og derfor så er det en stor, stor utfordring at rus og psykisk helse er en så viktig årsak til sykdomsbyrden i verden. I vår levetid så vil det bli den viktigste årsak. Og vi må innrømme at det er mange spørsmål knyttet til den utviklingen som vi ikke helt greier å besvare. Er ADHD en sykdom, eller er det et kulturskapt fenomen? Skal det behandles med legemidler? Eller skal det behandles med en ny assistent i klassen? Er det et anliggende for spesialisthelsetjenesten, eller er det først og fremst et anliggende for primærhelsetjenesten? Men noe vet vi er viktig. Opplevelsen av trygghet, tidlig etablering av gode relasjoner, god logistikk, det ikke å slippe taket, og unngå unødig venting, og det å styrke kunnskapsbasert praksis både ved å skjerpe fagligheten og å gi den det gjelder det avgjørende ord med i laget. Altså det pakkeforløpene skal legge til rette for. Samtidig er det viktig å se det store bildet. Det kan for eksempel bare gå godt i spesialisthelsetjenesten dersom det fungerer virkelig godt i primærhelsetjenesten. Og derfor så er det også så utrolig viktig at det akkurat nå skjer en fantastisk utvikling av førstelinjetjenesten når det gjelder rus og psykisk helse i mange kommuner. Mye er forskjellig i mange kommuner, men mange gjør en strålende innsats og bygger en tydelig førstelinje. Husk at de mest effektive helsetjenestene i verden har en mye dypere integrasjon av førstelinje og annenlinjetjenester enn det vi har i Norge. Så er det noen fallgruver her, og kanskje den viktigste er det at pakkeforløpsreformen må ikke bli til et oppdragelsesprogram som handler om å få kommunehelsetjenesten til å sende høfligere og bedre brev til spesialisthelsetjenesten. Andre fallgruver er at det kan bli for lite fokus på helsefremmende og forebyggende arbeid,
Med så svære utfordringer, kjære dere, så kommer vi aldri til å greie å behandle oss fra problemet. Og et tredje fallgruve, tenker jeg, er at det kan lett bli for lite fokus på barn. Livet starter bokstavlig talt i barndommen, og mange psykiske problemer har sin rot der. Men vi har altså i Norge et nettverk av, utover hele landet, av kunnskaps- og kompetansesentre, som arbeider i, for og sammen med tjenestene. Med utadrettet virksomhet, med lederstøtte til kvalitetsutvikling. Det er sentrenes unike oppgave. Og vi arbeider nå sammen med Helsedirektoratet for å utforme en nyttig støttefunksjon og vil være lydhøre overfor tjenestenes behov. Og noe av det kompetansemiljøene kan bidra med, det er lederstøtte, tilbakemeldingssystemer har vært nevnt i dag, det er kompetanseutvikling og det er lokal evaluering. Lykke til med en veldig viktig reform og et veldig viktig samfunnsanliggende. Takk skal dere ha, alle sammen. Tenker vi alle trenger å vite at det er en heia-gjeng der, og bruk av kompetansemiljøene tenker jeg blir viktig fremover. Det skal vi være med og samarbeide om. Arild sa en utholdende gjeng, det er dere. Vi skal gjøre det litt kort nå, men vi skal bare hente opp at vi nå skal på, for kanskje kalle det turnéline. Nå skal vi ut i landet. Nå blir det 11 regionale konferanser, hvor vi skal reise rundt og møte enda flere av fagfolk, tjenester og brukerorganisasjoner som jobber der ute. Så det gleder vi oss til. Ja, det blir spennende. Jeg tror jeg rett og slett, Line, jeg gir de siste par minuttene til deg. Jeg vet du har gledet deg til å ha en liten avsluttende appell her. Skikkelig gledet meg hele dagen. Før vi tar selve avslutningen, så det skal du få. Vær så god. Nei, jeg skal også gjøre det bare veldig kort. Jeg tenker det er mange som sier og lurer og tenker, og jeg tenkte kanskje også det på et tidspunkt, liksom, at man er redd for at pakkeforløpene skal bli en papirreform, liksom, at det skal stå på et papir. Men det blir det ikke. Fordi at vi står her nå, og vi er klare til å ta, ikke sant? Og det er jo dere også. Og det har vært en kjempebra dag. Men jeg tenker det første målet som vi har i pakkeforløpet, det er faktisk økt brukbevirkning og økt brukertilfredshet. De to tingene henger sammen for oss. Når vi nå skal ut dit, når vi nå kjører i gang med alle de lanseringskonferansene rundt omkring i regionale, når vi skal ha pakkeforløpene ut i alle kriker og kroker av Norges land, så må dere ha med brukbevegelsen. Vi står klare, brukbevegelsen, pårørendebevegelsen, vi er bruker- og pårørendeorganisasjoner, vi har en avtale og god kontakt ut fra Helsedirektoratet, ut mot alle organisasjonene, og også resten av mesteparten av bevegelsen. Sånn at dere kan ikke være bekjent av nå, og ikke bruke brukbevirkerne og pårørenderepresentantene for å oppnå det første målet. Og så kan dere heller ikke være bekjent av, men det tror jeg heller ikke at dere er. For jeg tror dere er positive, jeg tror dere er klare. For det er sånn nå at nå er startskuddet gått, og så er det faktisk bestemt at sånn skal det være. Og da kan ikke noen her som sitter rundt og tar imot lønn, kan egentlig ikke være bekjent av noe og sitte og si «Nei, ja, jeg kommer aldri til å gå» og sånn. For at hvis vi sitter bare alle sammen og sier at dette er ikke noe bra, det kommer ikke til å gå, det er klart det ikke kommer til å gå da. Så da må vi jo liksom ta ansvar alle sammen, samarbeide og få det på skinner og få det til å gå. Og så tror jeg faktisk fortsatt at pakkeforløpet kommer til å bli et verktøy for at hvis dere skal samhandle bedre, for at vi som brukere og pårørende skal få bedre tilbud. Takk. Tusen takk både Line og Hanne for det. Jeg lærte en gang på leir for noen år siden at alle følte seg lov. Da var det en 13-åring som spurte «Ja!» eller sa det, hvorpå svaret tilbake var «Suttring er ikke en følelse». Så det kan jo være greit å ta med seg. Jeg har fått mye påfyll i dag. Jeg er blitt litt klokere, litt mer håp, litt mer usikker på noe. For de her datoene for sånne konferanser, det har i hvert fall ikke jeg eller min organisasjon hørt om før nå. Så det betyr jo at noen helseforetak og regioner har en ganske stor jobb å gjøre, for man finnes jo liksom der ute.
Den som skal få lov til å avslutte og avrunde denne dagen for oss, er en ganske fersk person i helsedirektoratet. Har allerede, vet jeg, fått kjenne litt på hva som forventes der ute i brukerfeltet. Og det er bra. God læring i å gjøre seg nye erfaringer. Geir Stenne Larsen, divisjonsdirektør i helsedirektoratet. Vær så god. Og kjære alle sammen, dette har vært en fantastisk dag med opplevelser, både for følelsene og for sinnet. Jeg er veldig imponert over to ting. Det ene er at det er så mange av dere her fortsatt. Og det andre er at vi har hatt så mange gode innlegg hele veien gjennom dagen. Jeg har ikke tenkt å nå forsøke å trekke sammen alt vi har lært her i dag, men jeg har tenkt å prøve å trekke noen, det skal ikke bli langt, noen litt større linjer. Og da vil jeg samle det under to punkter. Det jeg opplever at vi har fått innblikk i her i dag, det er to ting. Det ene er en revolusjon, og det andre er en protestaksjon. La meg ta revolusjonen først. Det er ikke alltid så veldig lett å se en revolusjon. Noen ganger er den veldig innlysende, sånn som en russisk revolusjon, men andre revolusjoner går over lang tid. Man må gjerne ha et litt lengre perspektiv. Jeg vil bare da, for noen av oss som har levd en stund, så er det jo sånn at vi har noen erfaringer å trekke på. Og bare nevne noen få smakebiter. Da min lillesøster skulle ta mandlene, så ble hun lagt inn på sykehus. Vi fikk ikke lov å besøke henne den første uken, og hun lå naturligvis to uker der. Og det var for at hun skulle falle til ro og ikke bli forstyrret av besøk av foreldrene. Da jeg fikk, det vil si jeg fikk ikke, men min kone fikk, våre fire barn, så fikk jeg ikke lov å være med under fødselen. Og da jeg kom litt sånn uforvarende og forvirret inn på fødestuen hvor kvinnene lå med barna, så var det også som om jeg ble lagt i gulvet. Det styrte til med sykepleiere overalt. Ser du ikke at det ligger barn og mødre her? Og jeg følte meg da som en eneste diger bakterieklump. Og så regner jeg at vi alle har hatt opplevelser også fra enten en selv, pårørende eller venner bekjente som har hatt psykiske lidelser. Og hvordan man i perioder var så nøye på taushetsplikten at naturligvis pårørende ikke måtte involveres praktisk talt. Det eneste man kunne nøye seg med, altså tillate seg, var å tappe dem for informasjon. Men å gi noen form for informasjon var naturligvis helt uaktuelt. Og sånn kunne jeg fortsette. Og det vi har sett i dag er jo en helt annen situasjon. Når vi får høre hvordan dette blir skissert, hvordan vi skal legge vekt på ting, så sier vi ja, selvsagt. Sånn må det være. Men det jeg er mest overrasket, det er altså over meg selv. Fordi at da vi, som ung medisinstudent, så var det noen av de eldre kollegene, de fortalte oss hvordan vi skulle tre inn i et yrke. Og noe av det som var viktig var å opptre med verdighet, sånn at man fikk respekt. Og noe av problemet med dagens pasienter var at de ikke hadde nok respekt for legene. De tok ikke medisinene sine som foreskrevet. Og det måtte vi gjøre noe med. Vi måtte opplære pasientene. Og det forteller, dette er ikke så lenge siden, det er det som er mitt poeng. Og alle kjenner hvordan hverdagen er i dag. Hvordan vi ser hvor viktig det er at pasientene kommer med. Hvor viktig det er at de kan ting. Da jeg var ung, så var det sånn at felleskatalogen fikk vi beskjed om som unge studenter. Den må dere ta godt vare på. Den må ikke komme på avveie. Og når dere skal kaste den, må dere ikke kaste i vanlig søppel. Den må makuleres. Og poenget var at man var veldig redd for at pasientene skulle få lese om alle bivirkningene. De ville være livsfarlige. Og de narkomane kunne jo finne ut at noen av de stoffene gikk an å ta og få rus på, så det var jo enda farligere. Så dette var virkelig noe man måtte beskytte. Så jeg vil si at det vi nå ser er egentlig en revolusjon. Og vi har nok ikke sett den helt ferdig enda. For selv om vi alle er enige om det som har kommet fram her i dag, så tror jeg det er et stykke igjen, for dette er praktisert over hele linjen. Den andre jeg vil si er denne med protestaksjonen, fordi jeg ser på pakkeforløpene, og det gjør vel de fleste som en suksess på den ene siden, i hvert fall da for kreft som vi har fått prøvd ut, og på den andre måten, den andre siden, så er det en fallitterklæring. Fordi dette er jo noe vi burde ha funnet på selv. Alle vi som jobber i helsetjenesten burde ha gjort det. Pakkeforløpene er ikke noe annet enn sunn fornuft,
og det som folk utenifra ville sagt at er selvfølgelig. Jeg husker at jeg var rådgiver for Gudmund Hernes for litt over 20 år siden, og da var diagnosen den at for psykisk helse så var det svikt i alle ledd, og det var et forløpsproblem, og det var alt for lange ventetider. Og da husker jeg skrev inn, og det fant jeg på selv, at alle yngre skal komme, skal ha rett til å komme inn før det har gått 6 uker. Alle yngre med alvorlige psykiske lidelser skal komme inn før 6 uker. Av en eller annen grunn gikk det gjennom hele apparatet, og det er fordelen med å være sånn byråkrat på bånd. Man kan skrive inn ting, og så tror folk at det skal være sånn. Og så sa vi også noe om forløpet for psykiske lidelser, og lagde pakkforløp og så videre. Men hva har skjedd disse 20 årene? Fra politisk ståsted så har det nesten ikke skjedd noen ting. Man ser på ventetidene, altså det er ikke for kreft. Vi skrev inn at det skal være øyeblikkelig hjelp. Likevel opplever vi, for ikke så veldig lenge siden, at du venter kanskje et halvt år på en kreftoperasjon. Dette er jo sånn som folk reagerer på, og politikerne reagerer på naturligvis. Og det de har gjort gjennom disse årene, det er at de har forsøkt det ene etter det andre, mer og mer desperat, og blitt mer og mer full av protest. De har skrevet brev til sykehusene, de har laget rettigheter, vi har verdens beste rettigheter og fleste rettigheter. Vi har ventetidsgarantier. Og hva skjer det? Jo, det blir ikke holdt. Det skjer nesten ingenting. Så dette er egentlig også da rett og slett en korreks. Hør her, dere føler ikke sunn fornuft. Nå bestemmer jeg pakkeforløp for kreft, og sånn vil jeg ha det. Og da velger vi ut en liten bit av helsevesenet. Og så sier vi, det kan vi gjøre. Nå løfter vi opp det. Det skal på plass. Og det ble jo en suksess. Men det var ikke av vår skyld. Det var politikerne som endelig klarte å presse gjennom noe. Og det som jo nå skjer, som vi ser på psykisk helse, det er at man sier at ja, men vi kan jo ikke bare ha det for kreft. Det er jo andre ting som er like veldig viktige. Og egentlig så er jo dette viktig for hele linjen. Så derfor så tenker jeg at hvis ikke vi nå i helsetjenesten alle steder ser at dette kan ikke bare bli utvalgte områder som vi endrer og lager et virkelig opplegg for. Dette må bli en måte å jobbe på over hele fjøla. Vi må rett og slett endre vår arbeidstilnærming generelt. For ellers så vil det komme pakkeforløp for alt fra fjerne mandler til behandle urinveisinfeksjoner til alt mulig. Dette må vi bare ta alvorlig. Så derfor er kanskje den siste appellen fra meg til alle som er ledere, eller som har vært ledere, eller som kjenner noen som er ledere, eller som har lyst til å bli kjent med noen som er ledere, gå hjem og ta denne jobben alvorlig, og sørg for at vi får til dette pakkeforløpet, sånn at det også blir en stor suksess. Så har jeg lyst til å avslutte da med å gi overrekke en blomsterbukett med en nokså høytidelig seremoni til Marius, som har vært en utmerket konferansier i dag. Dette kunne rett og slett ikke vært gjort bedre. Kunne ikke vært gjort bedre, så vær snill å komme opp her, og så hvis du noen kaster opp din opp. Da er det bare å ønske alle vel hjem.